Du lurer vel på hvorfor skal du bytte musikkdistribusjonsselskap når du gir ut din musikk? Fordi på distrobolt.com så får du de beste prisene, eneste plattformen i verden med videocall-support på norsk og engelsk. Du får din egen merch-shop med print on demand. Vi hjelper deg til å overføre all musikken fra der du er til oss helt gratis. På mange andre plattformer må du betale ekstra hele tiden, men på distrobolt.com så får du den største pakka for den billigste prisen som ingen andre kan måle seg med. Den beste analyticsen og betaling hver eneste måned. Så stikk inn på distrobolt.com, klikk book a meeting og la oss lage en strategiplan på din neste utgivelse. Lars Uncut. Da er vi i gang her med ja, skal jeg rette på ting her. Jeg har fått storfint besøk her av en forfatter som heter Birgitte Gunnarsen. Og det, jeg fikk jo akkurat boka det her nå. Jeg har jo ikke fått lest den. Men ja, det står at du er sykepleier og kommer fra Røde Kors, rett og slett. Hei. Hei, hei. Hei. Hvordan går det? Jo, det går bra. Hvordan var det å komme seg hit til Øra? Var det en fantastisk reise? Det gikk helt fint, det. Bor du langt unna? Nei, da, jeg bor i Sarpsborg, så det er ikke så langt. Ok. Ja, nei, det... Nei, jeg fikk jo høre om boka di, og så fikk jeg høre litt om hva du har drevet med og sånn, og det gjør meg veldig interessert da, i hva du egentlig har holdt på med. Hvor er det alt det her kommer fra, og... Birgitte, jeg vet ikke, hvordan startet livet ditt? Hva er det som gjorde at du ble interessert i å bli en sykepleier, liksom? Nei, kommer du fra Sarpsborg, eller er du fra... Jeg er fra Fredrikstad, ja. Så har jeg blitt flyktning til Sarpsborg og trives godt der. Ja, det bor folk der enda, altså. Det gjør det, vet du. Ja, det gjør. Og så hadde vi jo litt mer enn Fredrikstad før. Vi hadde jo Sarpsborg 08, men da kommer jo Fredrikstad, så nå ligger det jevnere seg ut. Ja, og det er jo fantastisk. Men jeg hadde jo lyst til å bli jordmor når jeg var yngre, og så helt siden jeg var veldig liten, så har jeg liksom sett på de som har reist ut og hjulpet de fattige, så jeg har jo på en måte hatt et ønske om at jeg kanskje kunne gjøre en sånn en jobb i fremtiden, men så, ja, så kommer jeg jo fra en familie hvor det ikke er vanlig at vi reiser så mye og har så mye utdanning, så det ble liksom lagt litt på is, men jeg har hatt den drømmen lenge. Så når jeg ble voksen, så tenkte jeg at jeg har lyst til å bli sykepleier, for å så bli jordmor og reise ut og hjelpe barna i Afrika. Det var liksom det som var drømmen. Oh, ja. Men jeg ble alt annet enn jordmor, sier jeg. Jeg ble sykepleier, og jeg ble intensivsykepleier. Jeg spesialiserte meg i intensiv, akutt syke og dårlige personer, og så fikk jeg jo familie og mann og barn og sånne ting, så da var det jo litt vanskelig å reise. Ja. Så når hun yngste var 5-6 år, så begynte jeg for alvor å diskutere med mannen min om at jeg hadde lyst til å søke meg inn i Røde Kors eller i en organisasjon, og da fant jeg ut at Røde Kors var på en måte det som var trygghet, for da hadde jeg jo mer enn meg selv å tenke på. Mm. Jeg hadde, Røde Kors er jo verdens største humanitære organisasjon. Den er jo kjempegod, både på sikkerhet og ivaretagelse av de som reiser ut, og opplæring. Mange gode organisasjoner, men jeg valgte noe av det da, på grunn av mange faktorer, og det var noe av faktorene. Mm. Så når hun yngste var 6 år, så fikk jeg lov av familien til å søke, for da lyste det ut delegater, som det heter. Mm. Og så da må man være så spesialsykepleier. Vi jobber i et engelsktalende land stort sett. Og i teltsykehus, eller Norge rekrutterte den gang hovedsakelig til å reise ut i katastrofer, sånn som jordskjelv, tsunami, ebola, naturskapte katastrofer, ikke krig og konflikt. Mm. Og det var jo på en måte det som jeg søkte på da. Og så etter en stund så fikk jeg vite at jeg hadde kommet på intervju, og så dro jeg på intervju, og så kom jeg videre til en ukes opplæring, og der var det veldig
mange krevende oppgaver vi skulle lære, og så tenkte jeg, herligheten, tør jeg gjøre det greiene her? Jeg har litt sånn familie og sånn hjemme. Mm. Så jeg bestod den uka og fikk klarsignal, og så tenker jeg at man må, jeg var veldig i tenkeboksen, om jeg tørte der, for noen av scenariene våre var litt sånn skumle, for da skulle vi blant annet ut og etablere en liksom flyktningeleir i et konfliktfylt område, og jeg skulle være teamleder og hadde med meg masse folk og en tolk som var liksom tolk som var ansatt på hovedkontoret i Genève. Mm. Og når vi kjører utover da, så kommer det jo selvfølgelig noen som hadde kledd seg som soldater og stoppet oss, og så skulle vi levere en passerseddel, og så leverte vi jo selvfølgelig feil passerseddel, og det hadde jo vært et uansett, det tenkte vi etterpå. Mm. Og de røsket oss, hev oss ut av bilen, og det er en pistol mot hodet som selvfølgelig ikke var noe i da, men likevel. Ja. Og da ropte de på engelsk, har du familie, hva i helstikken gjør du her, kom deg hjem, og tenkte, herregud, hadde jeg offret livet mitt nå, og så ja. Tok de guiden vår, og så tok de opp i skogen, for det var et stykke opp i landet vår, det kurset var, og så skjøt de med løskrutt, og så spørte de hvem som var teamleader, og så var det meg, ikke sant? Og så sier de, ja, hvis du blir med opp, så skal du få ned. Og så sier jeg, ja, blåøyd som jeg er, og det er jeg jo på en måte. Og så var det en mann der fra Afghanistan-komiteen, som hadde også søkt seg inn, og sa at, nei, Birgitte, går ikke dit opp alene, jeg skal bli med. Masse diskusjoner, før jeg begynte i prosessen her. Mm. Og da etterpå så hadde vi en krisepsykiater, og han sa til deg, Birgitte, du hadde blitt voldtatt og drept, ferdig, neste mann. Takk for den. Ja. Og så gikk jeg hjem i tenkeboksen, så tenkte jeg har barn hjemme, datteren min var jo ikke så gammel, og yngste. Ja. Og de andre barna, de var jo store nok til å skjønne at det her kunne være farlig. Mm. Men så tenker jeg at det er sjelden sånn skjer. Mm. Jeg har veldig lyst til å bidra med noe der hvor jeg på en måte kan gjøre en forskjell. Ja. Og så må man ut en gang for å finne ut av om det er noe for deg selv. Jeg kunne reise ut, fordi jeg har reist med flere som sier at nei, det her vil jeg ikke igjen. Mm. Fordi at jeg reiser fra trygge Norge, eller hvor du kommer fra, til et sted hvor vi bor i telt, mm. vi jobber i telt, vi får like dårlige pasienter som vi har i Norge, på Kalnes hvor jeg jobber da. Mm. Jeg har ingen medisinsk-teknisk utstyr, jeg har ikke respirator, vi har strøm som ikke er stabilt, mm. vi har ikke så mye medisiner å velge på. Vi jobber med folk som har mistet alt, som hadde lite fra før, mm. Og det er ikke alle som er glad for at vi kommer, selv om hoveddelen er det. Mm. Så du må liksom ut og føle litt på det på pulsen. Og det gjorde jeg, og når jeg i 2003 så fikk jeg en spørsmål om jeg kunne reise, og da var det vært jordskjelv i Iran, mm. og da tenkte jeg at ja, det har jeg lyst til. Ja. Og så fikk jeg klarsignal hjemme, og så dro jeg og reiste gjennom, jeg reiste til Iran og møtte noen folk der, og reiste til Kerman, som er hovedsete på en måte for Kerman distrikt, hvor BAM ligger, som jeg skulle være. Kjørte gjennom ørken og så liksom verden fra en helt ny vinkel, som jeg hadde drømt om i 30 år. Ja. Og når jeg kom til sykehuset og begynte å jobbe, så tenkte jeg, det her er rett i hjertet mitt. Det her vil jeg holde på med. Og jeg har holdt på med det i 20 år. Ja, og det var altså det viktigste valget jeg har gjort på jobbsiden noen gang. Mm. Og hadde jeg vært ung og kunne begynne forfra igjen, så hadde jeg gått til samme spor en gang til. Å, herregud. Det der er sikkert utrolig mange der ute som sitter med en sånn drøm, at de tør ikke da. De sitter fast i familieliv og sånne ting. Ja, og det er det som på en måte blir litt feil. Mm. Fordi at mange sier, å, det har jeg lyst til, men det passer ikke. Jeg må ja. Vente til barna har blitt store, jeg må vente sånn, mm. jeg må vente ditten og datten. Men jeg tenker at hvis du har lyst, ja, du skal mm. på en måte vente til det passer i familien. Ja. Men man kan ikke sitte og leve på en drøm, for da tror jeg egentlig ikke at den kommer, og så vet jeg på en måte ikke om den drømmen egentlig er en drøm, mm. eller om det er noe du på en måte tenker at ja, det hadde vært morsomt, men det passer ikke for meg, men så sier du på en måte ikke det. Ja.
Og så tenker man at jeg ikke god nok, jeg klarer det ikke, jeg ikke flink nok i engelsk, jeg ikke god nok i fag. Det var tull, fordi at i Norge så vi gode i engelsk når vi kommer ut. Vi har godt faggrunnlag, og jeg tenker at jeg synes også selv den dag i dag, jeg har vært i krigssoner, jeg har vært i konfliktsoner, jeg har vært i tsunamien, jeg har vært i mange forferdelige steder, men jeg synes også noen ganger det vanskelig å se på ting på TV, men når du der, så står jeg i på stedet hvor jeg vet at her kan jeg gjøre en jobb, og da blir huet og kroppen helt annerledes, for da bidrar du med noen. Når jeg sitter hjemme i sofaen, så bidrar jeg ikke med en dritt annet enn å se på TV, og da blir det vanskelig det bildet de viser deg. Så klart det. Når jeg dro til Indonesia i tsunamien, så hadde vi hørt om tsunami i Thailand. Ikke sant? Og den var voldsom for oss, for det var liksom, da visste de oss bildene av de nordmenn og de som var rammet, og det var jo forferdelig. Men jeg ble sendt til Indonesia, som var 10 ganger verre. Den lå ikke så langt ifra epicentret, så den øya som lå utenfor Sumatra hvor jeg var, så hele øyas vestside hevet seg 1,2 meter. Og det var Banda Aceh hvor jeg dro, så døde 300 000 mennesker. Hele byer var utrammet. 300 000? Ja. Så når jeg kom dit, så hadde jo jeg sett bilder på TV, men det var mye verre når jeg kom dit, for der lå annen etasje, lå på bakken, første etasje var borte. I toppen av en palme var det en madrass. På toppen av et hus så sto det en tankbil. Inne ved kjøpesenteret så lå det skip. Ja. Og det var et svært skip på 3,5 tonn som lå ankret fast ute i havna som var brukt som et aggregat til en fabrikk i Banda Aceh. Den kjettingen var tjukk som søren, og den hadde bølga revet over uten problem, løfta den opp på en bølge 15 meter og seilet 2,5 kilometer inn i landet, og da var som jeg under der, får jeg aldri vite. Men det var de bildene som møtte meg, det fløt inn døde mennesker hver dag. Men når du kommer der, så må du liksom bare ta tak i ting, og da begynte vi med å jobbe med det, og vi reiser jo ut og ser hvordan folk har det for å kunne sette oss inn i situasjonen på en måte når de kommer til oss. Jeg kan jo ikke sette meg inn i det, men jeg ser hvor ille det har vært. Ikke sant? Men da tenker jeg at ja, det var forferdelig, og hadde jeg sagt hjemme at det her orker jeg ikke. Men når jeg kom ned, jeg gjorde en, sammen med teamet mitt, en heroisk innsats, og vi redda mange liv ved at vi kom. Hadde jeg sittet hjemme i sofaen, hadde jeg ikke vært med å redde en liv. Nei. Ikke sant? Så noe er det med det du ser, en annen ting er når du står der og faktisk kan gjøre noe fornuftig. Ja. Det er to forskjellige ting, herregud. Og det glemmer man. Jeg ble ganske så overrasket, 300 000. Det er jo litt sånn... Hele landsbyen var slettet. Ja, herregud. Eneste som sto igjen, det var moskéene. Ja. Og da sier man jo, man søker jo alltid etter årsaker, hvorfor skjedde med vårt. Og moskéene er jo på en måte deres gudshus da. Men de er jo bygd bedre, men det som også var, vet du, det tenkte man på en måte ikke på, men at moskéene har jo åpninger, de har vinduer og dører på hver eneste vegg, så når vannet kom inn så hadde det sted å komme ut, men har du ikke et vindu, så tar de jo med seg den veggen, og da raser det huset. Så klart. Nei, faren min fortalte jo når han hadde jo først vært nede i, det var jo Phuket der, som det også hadde skjedd, han hadde vært der før og etter. Etter han kom tilbake så hadde det vært en svær sånn jåt inne i en restaurant igjen. De hadde spist fin middag før da. Så de hadde sett, men det der var jo helt utrolig da. Svært tankskip liksom. Eller, svært. 3,5 tonn. 3,5 tonn, ja. Og der møtte jeg, det må jeg lyst til å si, der møtte jeg en dame som var den eneste overlevende fra landsbyen som kom til oss. Hun var gravid, hadde født et lite barn som var bare noen måneder gammel, og så hadde mistet jo mann og barn og et barn på 2 år og det nyfødte barn, og alle døde jo. Hun kom til oss med brystene fulle av melk, og hun var jo ammende, og så fikk jeg god kontakt med henne, og så spurte jeg henne, hvordan klarer du nå å gå videre? For i Banda Aceh så er det liksom et høyt fjell som jeg som nordmenn kanskje hadde tenkt at her har ikke jeg noe mer å gjøre, så her kan vi hoppe. Det er veldig enkel og feig vei, men det er jo veldig lett å tenke sånn. Hun hadde ikke utdanning, ingen penger, ingen familie, ingen venner igjen, ingenting. Og så sier hun det at Gud har satt meg på prøve. Det er en grunn til at jeg overlevde, så jeg må gå videre. Imponerende. Nå par år etterpå begynte hun på sykepleierskolen, som Sykepleier Røde Kors bygde i Banda Aceh. Magisk. Det er magisk. Hvordan er det med deg? Er du personlig kristen, eller? Nei. Nei? Jeg tror det finnes noe mer mellom himmel og jord, men jeg er ikke
Men jeg går ikke i kirken hver søndag. Nei, jeg gjør jo det. Neida, nei, jeg gjør ikke det. Men jeg kan ha det moro med det. Ja. Men jeg respekterer folk som tror på forskjellige ting, jeg, men orker ikke å blande meg for mye inn i det selv. Nei. Men det er jo for så vidt greit. Men når du er ute sånne reiser, jeg regner med at du har vært... Begynte du i 2000, sa du, eller... Jeg ble delegat i 2001, og så hadde jeg mitt første oppdrag i januar 2004. Så mange sånne... Jeg reiste stort sett hvert år, noen ganger to ganger i året, frem til siste oppdraget var jeg i Syria i Al-Hol i 2019, og i 2021 så var jeg i Ukraina i Lviv for å hjelpe til å bygge opp en helseklinikk i en militærleir i Ukraina. Hmm. Ja. Hvordan er det når du for eksempel ser, i hvert fall sånn som når jeg ser fattigdom der jeg bor, da, eller jeg bor jo i Thailand og sånn, så ser jeg liksom mye glade mennesker. Egentlig, jeg vet ikke om de er så glade, men i hvert fall jeg ser ikke noe sånn suttring sånn som jeg gjør i Norge. Da. Nei, og det er vel det jeg opplever, og jeg er vel kanskje aldri så glad som når jeg er ute. Hmm. Jeg har det jo mye bedre med meg selv på mange måter når jeg bor i en stråhytte i Sør-Sudan for eksempel, eller når jeg bor i huset mitt hjemme hvor jeg har alt jeg trenger. Ja. Og de menneskene vi møter, de er på en måte takknemlige. Og så er det jo mer realistisk i livet. Barna synes jeg er fint å se. De har ikke all verden. Man kan ikke gå i en lekebutikk. Så i Sør-Sudan så møtte jeg blant annet tre gutter som jeg har bilder i boka, som de lavde sin egen fotball med stoff. Ja. De får plastikflasker hvor de skjærer av bånd og setter på noe, finner noe hjul og lager seg en bil, men de ler med hjertet, og de er kompiser, og de har det. Jeg føler liksom at barna har en gladere tilværelse, sånn som kanskje vi hadde i Norge på 50-60-tallet enn det vi har nå. Ja, så du kan lage et hjul og rulle det bortover liksom, og, nemlig, de tar sykkelhjul og de finner på ting. De må selvfølgelig hjelpe til å jobbe litt hjemme, men jeg tror ikke det er skadelig. Men de har, jeg tror de har på en måte et bedre liv, men samtidig så er det jo strevsomt, for der er det ikke noe selvfølge overalt at du får mat på bordet. Mm. Og hvis du lever i konfliktfylte områder, så er det jo selvfølgelig et mareritt, fordi at du sender barna dine på skolen eller mannen din på jobb, men du vet aldri om de kommer hjem. Ja. Den problemstillingen har jo ikke vi. Nei. Og den har vi jo grunn aldri hatt. Nei. Nei. Men den ser jo i mange land. Ja, herregud. Ja, men der hvor det er fattigdom, og hvor de klarer å få liksom, endet møte, så tror jeg at jeg virker veldig glad og fornøyte. De deler med seg, og jeg har vært invitert hjem til hus hvor de ikke har hatt noen ting, og de har vært så stolte av det de har hatt. De har ene sted i Pakistan, så plukket mannen den siste sitronen som var på det sitrontreet han hadde i hagen, for det ville jeg skulle ha. Ja. Og det var på en måte litt vanskelig å ta imot, men av høflighet så må de gjøre det. Mm. Fordi at jeg har alt, jeg kan kjøpe 100 sitroner når jeg kommer hjem, han hadde ikke noen, han kunne ikke bare gå i butikken og kjøpe et snes til. Så de er på en måte veldig omsorg for hverandre, og det savner jeg litt når jeg er hjemme. Jeg synes det er vanskeligere å tilpasse meg når jeg kommer hjem enn det er å reise ut. Ja. Er det noen sånne fellestrekk med barna, liksom? Sånn som når du sa at de lagde fotball der, altså fotball er jo veldig sånn over hele verden. Fotball elsker man jo overalt i hele verden, så... Ja. Og det er jo en viktig liksom igjen, aktivitet for gutter overalt. Ja. Og han, ene sønnen min, som nå er borte, han synes jo det var veldig trist, så ene gangen jeg skulle tilbake til Sør-Sudan, så fikk jeg med tre fotballer, som han hadde kjøpt i Norge, og så ble jeg ga til guttene der nede. Ja, og jeg har alltid med meg, og jeg har alltid med meg leker som jeg deler ut, eller noen øreringer, eller et eller annet. Og det setter de jo pris på, men samtidig så må man være forsiktig, for jeg kan ikke gi en bamse til en jente hvis det er ti andre ved siden av. Jeg kan ikke gi en gutt, fordi at da det risikerer at det blir skikkelig slåsskamp, og det kan føre til å skade den som fikk. Mm. Så jeg må jo på en måte se an situasjonen. Mm. Men... ene gangen jeg var i Sør-Sudan, så var jeg på militærsykehus, og da hadde jeg fått med meg en dokke av datteren til broren min. Og på det militærsykehuset så hadde vi en liten jente på 5 år som lå og lekte med en plastikhanske. Hun hadde ingen leker hjemme, og hun var bare den eneste jenta på det sykehuset.
på vår avdeling. Mm. Så hun fikk den dokka, og den havna rett i armen, og lå sikkert der til hun ble voksen. Ja. Så det var jo veldig koselig. Ja, herregud. Ja, det jo helt magisk. Men du nevnte et eller annet, jeg vet ikke, du må bare stoppe meg hvis jeg går inn på for harde temaer og sånn, men du snakket om sønnen din, som ja, hadde gått bort. Ja, han ble jo drept i, for noen år siden. Ja. Men han var veldig opptatt av at jeg fikk med meg ting når jeg var ute da. Ja. Ja, det jo også helt for jævlig. Jeg vet ikke om vi skal bare stryke det, eller om det noe du har lyst til å snakke om? Nei, ikke det. Nei. Da går vi videre fra det. Vi kan også kløppe her. Det heter Uncut, men jeg den eneste som jukser. Jeg kløpper også. Så kan du fortelle litt om for eksempel det beste du liksom har opplevd? Det som du liksom har føler som har gitt deg mest, liksom, når du... Det er mange ting som har gitt meg mest, men jeg har jo mange historier som er viktige på en måte, eller alle historiene er viktige på forskjellige måter. Mm. Noen har bra utfall, noen har ikke så bra utfall, og så er det mye morsomme historier. Og så er det mange sørgelige, selvfølgelig, og mye av det har jeg også blandet i boka mi. Mm. Blant annet har jeg lyst til å si en morsom historie ja. Først. Og det var i 2017, så var jeg i... For andre gangen i et sted som heter Maivut i Sør-Sudan, som ligger på grensa til Etiopia. Ja. Og det var, de er et veldig hyggelig folk. Mange av dem bor i Etiopia og så jobber i Maivut, da, for det er en grensebyen. Det går ikke noen veier inn i Sør-Sudan, men det går en bro over til Etiopia. Ja. Og der bor man i stråhytter, og det bodde jeg også i stråhytte i 6 måneder. Ja. 6 måneder? Ja, da var jeg der i 6 måneder. Og så hadde vi det sånn at i den internasjonale campen, som jeg jobber jo alltid i en internasjonal camp, og da jobbet jeg for Internasjonal Røde Kors-komiteen i Genev, med utsendt fra Norges Røde Kors. Ja. Og så hver søndag så skulle vi lage en mat fra vårt hjemland. Og så kom den dagen hvor jeg skulle lage mat fra Norge, og så tenkte jeg, herregud, jeg har jo ikke med meg noe, det er ikke noen butikk, jeg må ta fly, så kom jeg til Juba hvis jeg skal kjøpe noe. Og det var jeg også ofte. Hver tredje måned så hadde jeg liksom en fri helg, og da kunne jeg dra dit. Og så fikk jeg besøk av en kollega fra Trondheim som også jobbet der, som kom og skulle være oppe hos oss i et par uker. Og så sier jeg til han at hva skal vi finne på? Fårikål skal vi lave, for her er det jo masse geiter. Ja. Ja. Og det tenkte vi, vi hadde kål og litt sånn forskjellige småting, så tenkte vi, ja det gjør vi. Så gikk vi bort på markedet, og så snakket vi med en som selgte geiter. Og så sier jeg, kan vi få kjøpe, men vi hadde jo ikke noen fryser og sånn, så vi måtte kjøpe en hel geit. Mm. Og da ble vi enige om at vi skulle kjøpe det, hente den på søndag, og så skulle han få pengene på søndag når vi kom og hentet geita. Mm. Og så måtte vi slakte den i campen. Og så, alle gledet seg til norsk mat, ingen som visste hva de skulle få. Og så kommer vi bort på søndagen, og der var det ingen mann og ingen geit. Og vi spurte alle folka som var på markedet, hvor er det blitt han som selger geiter? Nei, han har reist tilbake til Etiopia, han har solgt alle geiten og dratt. Ja, men han lovte jo år siden, vi har en hel camp som sitter og venter på middag. Ja. Ja, og da tenkte vi, hva gjør vi nå? Mm. Så måtte vi jo dra hjem uten kjøtt. Vi kunne ikke lage fårikål uten kjøtt. Det er litt størselig. Ja. Ja. Selv i Afrika så er det litt størselig. Og da fant vi ut at vi hadde en påse med betasuppe, og så hadde vi litt andre ting, så tenkte vi at nei, nå skal vi jammen gjøre litt annerledes her. Så da ble vi enige om, og så informerte jeg alle at nå skal alle sitte ved bordet samtidig når vi skal spise, ja. Og ikke komme og gå som vi har gjort tidligere. Og da satte alle seg ned spent på hva vi skulle servere, og så fortelte kollegaen min, gutten som lavde suppe på spiker. Ja vel. Og det er et eventyr om en som lavde suppe på spiker. Ja. Og da hadde jo vi miksa det vi hadde med poteter og litt hvitvin og litt kål og litt forskjellige ting, og betasuppe og greiene. Og de var så fornøyte og syntes at den norske maten var så god. Ja. Jeg så jo på et sånt program, også det var egentlig, eller det var kanskje noe reklame eller noe sånt for Redd Barna eller noe sånt som bare sitter igjen i hupen meg, som egentlig bare er ganske grusom. Mora sitter og koker og kokte bare 3 stener eller noe sånt, ja. Og så spør ungene når er det der mat,
Og så, ja, det blir mat når dere sovner, liksom. Ja, ikke sant? Og så, så de får jo ikke noe mat, da. Nei, nei. Det er jo, men så har jeg også sett andre ting også, som har vært litt sånn, for eksempel nedi, ja, nå vet jeg ikke, husker jeg ikke hvor i Afrika det var, men der, det var jo på 90-tallet når de fikk dem, hva heter alt det, de svære mavene og alt det grannet der. Biafra? Ja, ja. Og... men så var det liksom det var liksom mye ureelt, eller det var mye som liksom ikke var helt sant. Jeg vet ikke om du vet mye om det grannet, det regner jeg med du vet mye om også, eller det liksom kom reklamer fra England at her spiser de blad fra treene, de har ikke mat, altså liksom de kommer inn med masse mat, for eksempel da, som tar fra for eksempel bønnene. Altså, de gidder jo ikke å lage noe, eller de gidder jo ikke å så noe frø eller noe sånt noe mer da, fordi de mister, eller de får jo gratis mat allikevel. Og det er jo på en måte, alt det vi ser er jo på en måte sannhet med modifikasjoner. Ja. Fordi at der, mange steder så er det også veldig korrupt. Ja, det er det. Og mye av det vi sender ned selvfølgelig går jo til de rike, det går til myndigheter og rike. Men i Røde Kors så har vi i hvert fall hatt at vi har fått øremerket midler til våre operasjoner, så jeg vet jo at de pengene vi har tatt inn, det har vi på en måte brukt da vi har vært. Mm. Men jeg spurte en lege en gang i et annet sted i Sør-Sudan, for jeg har vært 4 ganger 6 måneder i Sør-Sudan, så jeg kjenner liksom Sør-Sudan godt. Hvorfor han? For der har de veldig, der var det veldig bra klima hvis de passer på, og kan jo høste kanskje et par ganger om året. Mm. Og der sa han at det er jo ikke noe vits i for meg å dyrke noe, for jeg har jo ikke mer enn for dyrka, og så enten så kommer jeg geriljaer og hopper over, og så ødelegger det jeg har, eller så blir det stjert av andre som ikke får til noe. Ja. Så for han så var det på en måte meningsløst å starte med en prosess hvor det ikke kom noe ut av det. Mm. Ikke sant? Ja. Og det er vel mange som på en måte kanskje har det sånn mange steder. Her er det trygt og godt, og du kan dyrke grønnsaker i hagen din. Det er ingen som hopper over og stjerler det, og Nei. Det er ikke noen soldater som kommer for å pleie ned huset ditt og det som står der heller. Nei. Men når de har det sånn, så vil du nok ha prøvd 1 eller 2 ganger, så gidder du ikke mer. Nei. Og da blir det liksom sånn håpløshet, og i Sør-Sudan så har det jo på en måte vært mye konflikter gjennom mange tiår. Og først var det mye konflikter mellom nord og sør, og så ble det jo 2 land etter hvert. Og da er det jo stor konflikt i etniske biten mellom Nuer og Dinka. Og det som er trist der, det er at de klarer liksom ikke å legge ting bak seg. Det som bestefaren din gjorde mot bestefaren min, og som ikke ble fullbyrdet den gang, det må barnebarna eller oldebarna fortsette med. Og jeg sa til dem når jeg dro nå sist gang, så sa jeg, neste gang jeg kommer tilbake til Sør-Sudan, da kommer jeg inn med 1 tonn med lastebiler, og så skal jeg ta alle våpene som finnes i det forbaska landet her, for dere får ikke fred før alle våpene er ute av det landet her. Ja. Og da bare ler de av meg og sier at jeg er idiot. Ja, jeg er det. Men det er eneste måten å få fred, for dere har et så fantastisk vakkert land. Det er et flott folk, men nå må dere begynne å bygge ting sammen når dere har fått deres land. Men dere kan ikke drive og slaktvære for fotet for ting som skjedde for 100 år siden. Nei. Dere må gå videre. Det har vi gjort i Europa, og det må dere gjøre. Ja. Og det er den tankegangen som de ikke helt skjønner. Og det synes jeg er veldig trist. Det er litt sånn jeg ser også i USA. Det er mye sånn... altså, de skylder på hverandre hele tiden. Hele tiden. Alt er enten hvite manns skyld. Altså, jeg var i Thailand faktisk, og så møtte jeg 2 hvite jenter fra Sør-Afrika, som jeg satt og snakket med da. Etter jeg begynte podcasten, så har jeg bare begynt å snakke med folk. Jeg vet ikke hvorfor. Det har bare blitt sånn. Men begynte å bli veldig interessert i hva andre driver med. Og de hadde et problem også, med å være hvit der de egentlig kom fra. For de blir beskyldt, og så hvis de ville ha seg en hvit kjæreste, så var det rasistisk, og de var jo også hvite da. Og liksom alt, jeg vet ikke hvor langt, nå kommer de fra Sør-Afrika, det er vel kanskje litt bedre forhold der, jeg vet ikke, jeg kjenner ikke til... Ja, men jeg synes noen ganger at jeg føler litt på samme. Ja. Og når jeg har reist, enten... Det har vært i Sierra Leone, jeg var under Ebola, som er et fantastisk land.
Ja. Jeg tror det noe av det hyggeligste folk jeg har møtt noen gang, og det de som har på en måte hatt så nøytralt forhold til religion i no, ja. Alle landene jeg har vært. Mm. For der skulle jeg jo til et sted som heter Kenema, på grunn av at vi hadde bygd et Ebola-senter. Mm. Og så fikk jeg en sjåfør som hentet meg, for jeg reiste dit alene, for da var vi, sånn gjør vi jo i Røde Kors, vi reiser i gruppe noen ganger første runde, og så roterer vi i forhold til hva vi trenger, og hvor lenge folk skal være. Mm. Så jeg reiste ned dit alene. Og da hadde jeg en sjåfør som hentet meg i flytaven, og så kunne kjøre meg til Kenema. Og når vi kom et stykke på veien og kjørte gjennom gresskledde åkere og fjell og hyggelige, flotte mennesker, mye fattigdom, men smil og lek og latter på markedene, ja. Så sier han plutselig at han var muslim. Og så tenkte jeg, nå har jo ikke jeg kledd meg riktig, for jeg satt jo sånn uten hodeplagg og uten noen ting, så jeg hadde ikke fått noe varsel om at det var muslimsk land, for det har jeg vært i mange ganger, og det er greit. Ja. For jeg kommer ned som gjest, jeg skal ikke endre noen ting, jeg skal tilpasse meg det med system, mm. så skal jeg gjøre den jobben jeg skal gjøre, og så reiser jeg hjem igjen. Og da beklager jeg på det sterkeste at jeg hadde ikke dekket meg til og sånn da. Mm. Og så bare smiler den og så sier, nei, jeg må ikke bry deg om det. Kona mi er kristen. Ja. Og så sier jeg, er du muslim og kona di kristen? Mm. Ja, vi får lov til å ha hvilken religion vi vil ha. Vi respekterer hverandre for den, men jeg er glad i henne som kona mi. Mm. Og det synes jeg var så fantastisk. Ja. Og så opplever det. Ja. Men der følte jeg noen ganger at når du ser hvor vanskelig de har det, mm. Og hvor vanskelig det var når vi kom ned med det hvite teamet i Ebola-setting, fordi de trodde først ikke at det var Ebola, de trodde på at det var noe myndighetene hadde funnet på. Der i Sierra Leone er det som mange andre afrikanske land, et helsevesen med knekt rygg. Mm. De klarer ikke å stille opp med det behovet som er. De har ikke midler, og mye av midlene er i hovedstaden, hvor presidenten eller militære eller de bor, ikke sant? Det er ikke så mye ut på landsbygdene. Ja. Og hvis du på en måte tenker tilbake på Afrika, så synes jeg det er flaut å være hvit noen ganger. For i Afrika, så hvem var det som tok de afrikanske folk til slaver? Det var hvitmann. Selv om ikke det var Norge, men Norge var også sikkert med i den kabalen. Men det er England, Holland, Amerika, ikke sant? Jeg har jo hørt andre historier der også da. Ja. Med svarte som har også kidnappet svarte for å gi til hvite for å... Og det har de sikkert gjort. Og folk fra Egypt og hele pakka der. Men jeg synes jo det er trist hvordan vi har rasert kontinentet. Mm. Også for den som har sett Blood Diamond med Leonardo DiCaprio, mm. det var jo Sierra Leone. Ja. Og når det er diamantutgravninger, og det er noe vi kan vinne, jeg kjørte forbi flere diamantgruer som fortsatt er i drift. Ja. Hvor er det de fleste partene gikk hen på 90-tallet? Ja. Holland. Mm. Hvor dårlig ble de behandlet? Du tømmer landet for rikdom. Den hvite mann skor seg som søren. Mm. Ikke sant? Og de mister jo på en måte mye av tilliten til oss, det skjønner jeg jo. Ja, så klart det. Og så da vi da kom, så tenkte de at myndighetene hadde funnet på det, at det var legemiddelfirmaer som hadde funnet på det, at vi skulle forske på dem. De trodde at vi kom ned for å ta hjertene deres for å bruke dem til forskning. Mm. Så de var jo redde, og for å behandle Ebola, som ikke er noe behandling for, eller var da, mm. så må de komme tidlig, for det er symptomatisk behandling. Har du infeksjon som er behandlet det, har du feber som er behandlet det, ikke sant? Sånne ting. Mm. Og når de kommer til oss i seneste stadien, så har vi ikke noe mer å gjøre, ikke sant? Nei. Og så er det jo så smittsomt at vi måtte jo bryte en tradisjon med begravelsesritualene, for at Ebola, den smitter jo veldig også når det er død, for det ligger jo masse utenpå huden, ikke sant? Og så tar du på det, og så vasker du deg ikke ordentlig, og så går du bort, og så klemmer du familie, kone og barn, og så tar du det med deg videre. Ja. Så vi måtte bryte den, og så kom de til oss i siste stadiet, og så la vi dem inn i et telt, som vi hadde i sykehus, og forrørende fikk jo ikke være med inn, for det var så mye sånn, vi gikk jo i monsterdrakter, vi hadde jo kledd vår som basøren, og så dør pasienten der inne, og så legger vi den pasienten i en bodybag, en plastikkpose for voksne. Ja. Og så ser jo ikke den pårørende dem noe mer. Og så gravlegger vi den på vår kirkegård i der, selv om vi da satt opp skilt og lavde det veldig bra. Så i ettertid kunne man komme og besøke familien sin, for da vi visste hvor alle var gravlagt igjen. Ja. Men det betyr jo at du sender faren din inn til meg. Mm. Du så han, men han var kjempedårlig. Og så tar jeg imot han, og så tar jeg han inn i teltstykkehuset vårt. Du står på utsiden, gjør det. Mm. Og så dør han inn hos meg, og så legger jeg han i en plastikkpose. Det vet ikke du.
Men det vet jeg, for at jeg jobber med det. Mm. Og så gravlegger jeg han på vår kirkegård. Det vet heller ikke du. Nei. Men det vet jeg. Mm. Og så må jeg si at beklager, faren din er død, må du reise til landsbyen. Mm. Og med det forholdet som mange har til Europa eller resten av verden, som ikke er afrikaner, så kan de tenke at ja, nå har de tatt faren min, for nå skal de forske på han. Ja. Nå skal de finne ut ting om oss som vi ikke vet. Mm. Ikke sant? Ja. De har ikke noe bevis i at det var faren som lå der og da. Nei. Og det gjør jo ikke forholdet oss mellom så bra utgangspunktet. Nei, herregud. Ikke sant? Ja, det der må være veldig vanskelig. Og da måtte vi jo inn med, vi gikk jo inn med massiv informasjon på dem med språk og deres lokale, og de som var friske og sånn. Så det kom seg jo etter hvert. Men jeg skjønner jo skeptisken i starten. Ja, herregud. For det er jo sånn det skjer, og etter hvert så tørte de jo komme til vårt tidligere, og da kunne vi jo behandle dem selv om vi hadde mye dødsfall. I begynnelsen hadde vi 90% dødsfall. Mm. Men vi var alltid noen som redda seg. Og i det så må jeg si en morsom historie også. For at det kom inn en gutt til oss som hadde ebola, og som var smittet, som var veldig dårlig. Han var, hadde en reklame egentlig der, reklame for gamle Nokia-telefon. For han hadde en telefon med seg inn. Og når du er smittsom og skal inn i den der confirmed området hvor du er på bevist at du er syk, så alt det du har med deg inn skal ikke ut igjen. Nei. Så du må skifte nye klær, du blir vasket og etter alle kunstens regler. Og hvis du tar med deg noen ting inn, så får du ikke med deg ut igjen. Ja, riktig. Ja, og han, men han kom seg etter hvert. Han. Så etter at de 21 dagene som gjelder for den sykdommen, så var han blitt frisk. Mm. Så da skulle han reise hjem. Ja. Og da sier vi til han at du får ikke med deg noen ting ut, men han hadde jo en telefon, og den funket jo. Mm. Så han hadde jo kontakt med familien i landsbyen. En eller to som hadde telefoner der. Og den telefonen sa at jo, telefonen skal jeg ha med meg hjem. Ja, men det kan du ikke, du får ikke med deg ut. Så han gjorde det. Han gikk i dusjen, han blir vasket og skyllet med spesielle midler, får rene nye klær av oss, tok telefonen sin, la den i biter i klorvann, for klor og sol dreper ebolabakterier. Mm. Og så etter det, ta lade på skresset, tørka i sola, satt sammen telefonen igjen, og ringte igjen og sa, nå kommer jeg. Kult. Ja, det, da har du fader i meg tålmodighet, men det er jo helt sinnssykt, herregud. Det er veldig morsomt å se, for at han kunne ikke gå og kjøpe seg en ny telefon. Nei, så klart det. Men det at han fikk det til å funke, det synes jeg var veldig artig. Ja, ja. Det var noe annet da på 90-tallet, som liksom, det var vel 90-tallet, tror jeg. Og så brått, og vi skal være så snille, nå kommer vi med et lass av for eksempel bilvrak, eller vi kommer med masse bil, og så det ble så mye søppel overalt med fader i meg. Og så, for det første så kommer det med et lass av ødelagte biler, og så er det ingen som kan skru bil, eller det er jo rett og slett, de kan ingenting om det. De skjønner liksom ikke at her må vi egentlig lære dem opp til ting. Kjenner du noe til? Nei, men jeg kjenner til det fra den medisinske siden. Mye av det samme der, eller? Fordi at der er det mange... Eller kan ikke jeg få litt vann også? Oi, jo da. For det er mange leger, blant annet, som vil ha sine medisiner. Mm. Takk. Og så får vi en Var det sånn? Jeg har løst noe sånt. Jeg begynner å hoste litt når jeg fatter mye. Jeg sliter med halsen. Det der livet er ikke bare. Men det er mange som har med antibiotika inn. Og det står jo på mange forskjellige språk. Vi har det med fra Norge. Ja. Og når vi reiser, så tar jo ikke vi med det ut igjen. Nei. Og da når den operasjonen er ferdig etter halvt år, ja, for eksempel, får de utstyrt noe? Så blir medisinene værende igjen. Ja. Og det skal jo, de skjønner jo ikke hva det står der. Nei. Så de må jo destruere, ødelegge de medisinene på en sikker måte, og det kan de ikke alltid. Nei. Og dermed så har jo vi gitt dem et problem. Ja. For vi kommer inn med midler, enten det er morsmiddelstillegg, antibiotika eller andre ting, og så står det kanskje på norsk eller svensk eller noen land, kanskje det står på engelsk, det er ikke så god i engelsk. Mm. Og så
blir det et hav av søppel som faktisk ganske farlig. Ja. Og tar det ut og heller det pulveret i vann eller i elva eller hvor det så du forurenser det jo veldig, du ødelegger jo. Ja. Og når jeg var i Nepal, så skulle jeg rydde opp på apoteket, og der var det så mye kinesiske medisiner, som jeg sa, det kan ikke vi ha. Det ingen av oss som skjønner hva som står der. Jeg vet Nei. Ikke hvilken medisin jeg skal bruke til hva. Nei. Og det, vi la bort altså en stor, kjempestor haug med medisiner, som ikke kunne brukes, som hadde blitt arvet fra tidligere operasjoner, eller fra folk som hadde vært inne. Mm. Og sånn gjør jo mange operasjoner er sånn. Og så overlater vi problemet til dem, for når vi drar, vi i Røde Kors, og i hvert fall når det katastrofer, da, så overlater vi telt og sånt til dem, men, medisin, men hvis de har noen datamaskiner og sånt, tar vi oss hjem. Ja. Men de får telt da, sånn, for det kan hende at de kan bruke en gang til, så de lærer å ta det ned og sette det opp igjen. Mm. Men medisinske ting, det blir jo igjen. Ja. Og det burde jo vi ha tatt med hjem. Ja. For at vi kunne jo, for der er jo en dato for når det går ut og ikke kan bruke, så det vet de heller ikke. Nei. Så du får kanskje en dårlig pasient, og så får du tenke dem at ja, de her hadde det med fra Norge, og det er sikkert bra. Mm. Og så gir de det, og så er det kanskje gått ut for 2 år siden, eller det virker på en helt annen måte enn de tror, eller det ikke virker det helt tatt på den medisin, på den sykdommen som de gir til. Nei. Så vi gir dem et ekstra problem, og sånn skjer i mange felt, både medisinske mennesker også med biler eller med alt, mange andre ting. Ja, herregud, det er jo helt tragisk. Nei, du hørte også en sånn episode med det var vel i Afghanistan tror jeg også, sånn de hadde bygd opp et sånn skikkelig datasenter, holdt jeg på å si, for å ja, som de da skulle legge igjen da, og så det kostet mange millioner, det greiene der, som bare blir Nei, du vet ikke hva du skal gjøre med, du får bare ødelegge det da. Ja, ikke sant. liksom, og sånn var det med morsmelkerstatning, og man sendte jo ned en periode, for man skulle liksom hjelpe, men vi ga dem jo et ekstra problem, fordi at, og mange av dem ser jo liksom opp til Amerika, eller de hvite og sånn. Ja. Så de kvinnene som var der ville jo ikke amme barna sine, for det var jo så fint å gi barn på flaske. Men de har jo ikke de serile prosedyrene som vi har. Nei. Så de tok jo vann fra brønnen eller fra elva som allerede var ødelagt. De kokte jo ikke alltid, de kokte jo ikke flaskene. Nei. Så de barna, fikk jo diaré, og mange av barna døde jo på grunn av at de fikk, hadde de fått morsmelk, så hadde de jo levd. Ja. Så vi er jo, vi kommer jo inn med gode hensikter, så, men noen så ganger så blir det jo helt feil. Det er så motefylt, ja. Det er liksom sånn regel nummer 1 også, sånn og amme barnet liksom, eller det er jo det absolutte sunneste. Det er jo det beste, og det, er jo de vært, det har jo de vært gode til alltid, men så kommer jo liksom vi med våre fine finesser, og så er ikke det alltid gjennomførbart overalt. Du kan liksom ikke sette opp en medisinsteknisk klinikk midt i Sahara. Du skal jo ha strøm og utstyr på plass, og alle de tingene rundt som vi har her, og hvis du stod midt i Sahara, så har du ikke sjanse til det. Ja. Men det ser jo så fint ut hvis du får opp en stor klinikk midt i, men det er jo ingenting som funker inn der. Nei. Ikke sant? Ja, det er litt sånn som, det er nesten litt sånn humoristisk, men i Thailand så er det jo om å gjøre å bli hvit da, eller ja, de flyr rundt med det der hvite greiene som skal putte i trynet sitt. Mhm. Alle på reklamene på TV og sånn, de er jo hvitere enn meg. Mhm. Og det er sånn, det er jo det jeg synes er fint med dem da, at de har litt farve liksom. Ja, nemlig. Men de skal jo bli hvitere. Kineserne som kommer er kritt hvite liksom. Det er, jeg vet ikke, har du vært noe i Kina år? Det er vel kanskje ikke noen sånne områder der, heller? Jo, men de klarer å være så stort land, de klarer å ordne selv. Ja, det er, hva er det liksom de verste landene? Mest farlige landet jeg var, jeg dro til Yemen når krigen brøt ut. Ja. Og da var jeg hjemme, på jobb, og så fikk jeg telefon fra Genev på fredag ettermiddag på jobben, og det er ofte så skal de skal jo gå via Norges Røde Kors først, og så, men da spurte om det var et akutt oppdrag, fordi at hun skulle sende ned et assessment team for å se om det var noe vi kunne gjøre, for folk som allerede var hardt belastet med masse konflikter, det har vært borgerkrig der i mange år, og de har jo ikke det spesielt bra i aden, det har de jo fortsatt ikke. Nei. Og så spurte de om jeg kunne reise til Yemen med et assessment team, 2015,
Og så måtte jeg snakke med sjefen, og det sa hun, de har på jobben har jeg vært veldig heldig, for de har vært stolte av at jeg reiste ut. Mm. Og da var ungene mine store, så jeg snakket jo med dem, men jeg sa ja, og så fikk jeg telefon på ettermiddagen at jeg skulle reise til hjemmen på mandag. Ja. Så da hadde jeg bare helgen pakket på. Og da dro jeg til Djibouti i Østafrika, fordi at da skulle jeg møte teamet mitt, og så var flyplassen i Aden bomba. Vi kunne ikke komme inn med fly. Vi kunne ikke reise til Sana som hovedstaden, for hadde vi begitt oss på veien fra Sana til Aden, så hadde vi hadde ikke sittet her nå. Nei. Så vi måtte skaffe oss en båt for å ta oss over Adenbukta. Og da brukte vi, bodde der i 7 dager i Djibouti, for vi måtte også vente på grønt lys fra Saudi til å gi oss tillatelse at ikke du skulle bombe oss på havet. Så når vi først dro over, så eskalerte krigen mer, og da diskuterte vi om vi skulle inn, men vi hadde jo bestemt oss. Det var en anestesileger fra Portugal, var en kirurg fra Italia, var en operasjonssykepleier fra Island, og så var det meg. Mm. Og så kom vi... Og dere er ikke større team enn det? Nei, ikke på assessment team, for da skulle vi inn og se om det var noen ting vi kunne gjøre, ja, men mange sånn, ganger er vi ikke større team, for vi bruker lokale. Mm. Og så kommer vi over, og så kommer vi til havna hvor sikkerhetssjefen og de som var fra Røde Kors der skulle møte oss. Fikk vi utdelt burka nesten, for det er jo et veldig muslimsk land, veldig strengt. Og vi hadde ikke mer enn lagt i land, så begynte de å skyte på båten. Mm. Og da måtte vi bare krype i sikkerhet til det hadde roet seg. Og så kjørte vi gjennom Aden, som allerede var et... spøkelsesby med masse utbrente biler, tomt for folk, tankser, og vi kjørte forbi masse sjekkpunkt. Vi kunne ikke bruke kontoret, det var for farlig. Så huset vårt ble også kontor. Mm. Og så skulle vi opp og se på sykehuset. Vi fikk beskjed at vi kunne ikke gå forbi vinduene våre i huset. Vi måtte gå under, vi kunne ikke dra for gardinen, da kunne vi bli skutt. Og det var bakkekrig, så den flytter seg jo ofte om natten, så du vet ikke hvor den er den om morgenen. Nei. Og så kjørte vi gjennom sjekkpunkt opp til sykehuset, og etter et par dager, så det stod jo unge gutter som tygde katt og var litt seila. Og da titter han ene inn, med kalasjnikov over skuldra, så sier han, you're walking dead. Og de ordene kom jeg aldri til å glemme. Nei. Fordi at jeg var redd, men vi gjorde jo veldig mye bra. Og når vi kommer til det sykehuset, så var jo sykehuset forlatt. Det var 2 små bygninger hvor de hadde litt aktivitet. Og der fant vi ut at her må vi prøve å gjøre noe. Blant annet så lå det en 5 år gammel jente som var brannskadd i ansiktet, og hun har skrevet om i boka. Ingen fikk lov til å røre henne, for hun var redd for at øynene hennes var ødelagt, men vi fikk lov, for vi har ganske stor status når vi kommer ut. Mm. Og øynene hennes var intakt, så vi klarte å redde henne. Og så kom det inn en gutt den første dagen vi var der, og vi må dra fra sykehuset senest 5, for da begynner krigen å skyte mer. Mm. Så da måtte vi være i huset vårt, og hvis ikke vi kom ut 5, så måtte vi bli over på sykehuset. Og da hadde vi et lager hvor vi lå på papp, og brukte skjerfet mitt til hute hodepute. Mm. Hodeplaget, for jeg hadde jo dekket håret med en sånn skjerf. Ja. Og da kom det inn en far med en sønn i armene som var rundt 14 år, og de hadde vært på kjøretur fra et sted til et annet i Aden, og så var de blitt beskutt. Mhm. Også fordi at han satt i baksettet og døra på bilen hindret farta i kula, så stoppet kula, den gikk ikke tvers igjennom. Så han hadde jo fått den kula satt fast i brystregionen, så han kom til oss, så vi fikk operert han, vi måtte operere han på kvelden, så det betydde at vi ble, men vi redda guttens liv. Ja. Så gikk det noen dager, og så kom det en mann hjem fra jobben, og da fant han, hadde hun stått på kjøkkenet og lagd mat til mannen sin, og var blitt skutt gjennom kjøkkenvinduet, og han fant henne en blodpøl, og hun kom til sykehuset og døde mens jeg holdt henne i hånda. Ufta. Og det var snipers på annenhver turslag, så hver gang jeg måtte gå ut, så måtte jeg se meg rundt, og så måtte jeg løpe med livet som innsats. Mm. Så vi fant ut at her kan ikke vi være, vi må bruke hovedsykehuset, og det var en hestesko, så der er du i hvert fall sikker i midten, og det har jeg noen bilder av inne i boka. Og når jeg kom inn der, så det var noe av den mest krevende oppdraget jeg har hatt noen gang, for der skulle vi flytte de pasientene vi hadde noe utstyr til den med en sniper på annet husdag rundt, som jakta på oss, blant annet. Og da fant jeg også på det sykehuset, fant jeg 4 flyktninger fra Somalia, som var blitt etterlatt, og 2 av dem var veldig dårlige, den ene av dem var døende, mm. Og da hadde han ene der vært ute på plassen og letet etter medisiner og mat og vann på dagtid for å prøve å holde liv i dem.
Og de klarte vi å få en organisasjon som lovte å ta dem hjem etter hvert. Og en dag jeg gikk ut, så jeg gikk, brukte å se litt utenfor porten når jeg, før vi skulle på jobb. Mm. Og så plutselig så ser jeg rett inn i røret på en tanks. Og da gikk jeg ut inn, og så sa jeg at i dag skal ikke vi på jobb, gutter. Okay. For at utenfor døra vår så står en tanks. Og det røret går rett mot vår dør. Ja. Ja. Så da ble det bare, og da snakket jeg med datteren min, og eldste, og så plutselig så hører jeg han, sjefen, skriker, get down, og så måtte vi i tilfluktsrom. Mm. Og jeg bare kastet frem av telefonen, og jeg var redd, tårene trillet, krøp langt med gulvet, fra antallet vi bodde nede i kjelleren hvor vi hadde tilfluktsrom, og der satt vi i 3 døgn. 3 døgn? Mens huset ristet, og kulene susa. Å, fytter. Og tanksens... rør var heldigvis endret litt, men den går liksom ikke rundt husgjørnet, den går liksom igjennom. Ja. Ja, så derfor så det brast, og det var bomber, og det var litt av hvert. Så etter 3 døgn så fant vi ut at vi skulle måtte flykte, for da hadde krigen kommet til vårt kvartal. Ja. Og da fikk vi beskjed om å pakke 1 bag, så resten måtte bli igjen. Så jeg mistet mye fint der. Ja. Men så pakket vi det, og så fikk vi, så da hadde kommet en islandsk akuttlege som skulle være oss og hjelpe oss med å bygge opp et akuttmottak. Og så kjører vi i kolonne etter hvert, har vi et lys at vi kanskje skulle klare å komme til sykehuset, og måtte vi bli der. Mm. Og så sitter vi personell i midten, og så har vi en bil som ser på TV med sånn vimpel foran, og så har vi en bil bak oss. Og så klarer vi å få låst porten til garasjen, og så skal vi kjøre. Så kjører vi ca. 100 meter, og så blir vi beskutt fra begge sider, både foran og bak den bilkortesjen vår. Mm. Og så skal du rygge som helsikken mens kulene suser, og så skal du få opp en dør som er låst med hengelås mens kulene suser. Da skal jeg si deg at det var et høyt adrenalin i den teamet. Mm. Og da sier han akuttlegen at jeg tror ikke vi klarer å komme oss ut herfra i livet. Og sa han, nei, det har jeg også begynt å innse. Mm. Så jeg var egentlig forberedt på at vi ikke klarte å komme ut. Og så, men vi gjorde jo det, jeg sitter jo her nå. Ja. Og så kom vi oss inn, og så var vi der i noen timer, og så kom det en general eller hva han var, og så sa vi skulle få lov til å kjøre til sykehuset. Mm. Så dro vi til sykehuset, og så bodde vi på sykehuset. Jeg lå på papp. Og var der i cirka 3 dager, og så begynte de å skyte på sykehuset, for da sa de at det var gjemt våpen i kjelleren på sykehuset, sånn som vi har hørt i andre våre kriger. Og det var bare tull, for det sykehuset kjente jeg som egen lomme, for jeg gikk på jakt etter senger og madrasser når vi skulle åpne det. Ja. Men da måtte vi flykte, og da fikk vi hevet oss inn i bilene våre, og kjørt mot der hvor ferja var, hvor Leger uten grenser hadde sykehus. Vi kjørte som gale med livet som innsats. Mm. Kom vårt inn til Leger uten grensesykehuset, var der i et par dager, måtte også i tilfluktsrom der, før vi fikk gitt beskjed til båten at han måtte komme og hente oss, og det er 15 timer over Radenbukta, og båten kom over og hentet oss, kjørte oss tilbake. Makan. Herregud, for noe... Jeg blir helt satt ut her, fader. Sånn der... Hva tenker du om nordmenn i Norge som sitter og syter da? Altså, når du hører greia her, jeg skal si så mye om det vel? Jo, jeg synes at det kanskje kan være et ganske fint tema, for at når du liksom, jeg husker jo meg selv veldig godt før jeg flyttet fra Norge, og før jeg har opplevd mye. For eksempel, først så var jeg ved 3 år i Irland. Ikke det at det var veldig skummelt, for det er ganske litt Norge egentlig, sånn sett. Men 3 år i Spania, og nå bodde noen år i Thailand, vært mye ute og reist, jeg har vært på veien i ganske mange år. Og det jeg merker med meg selv er at jeg blir egentlig ganske så mye mer flau over meg selv hvordan jeg har tenkt før i tida, da, hvis du skjønner. Mm. For å se ærligheten i det. Føler at jeg var veldig mindre viten før jeg flyttet, liksom. Og så jeg hører en dag i dag, for eksempel, hvis jeg ser en som er på date med en thai-dame, for eksempel, da, så er det veldig viktig for han å fortelle at vi kan, ja, til og med vann i doen våre er så rent at vi kan drikke det nesten og sånn, da, men det er ikke sånn her. Og, altså, liksom, veldig viktig å fortelle om mine tjener, og jeg vet ikke, hva tenker du om sånne ting? Jeg skulle ønske at vi har jo noe, vi har jo veldig mye skyggelapper, mange av oss. Ja, altså, jeg tenker på de historiene som kommer, de er så brutale at du liksom,
Jeg tror ikke at noen egentlig tenker over hva egentlig som skjer rundt i verden da. Nei, og så tror jeg på en måte at jo, vi ser så mye på TV, vet du, at det går ikke inn på oss lenger. Og så, men jeg skulle ønske at vi var litt mer takknemlige på en måte, og så at vi hadde litt mer respekt for hverandre, for det føler jeg ikke at vi har så mye alltid. Men jeg synes jo at ja, mange nordmenn er jo på en måte... Dem du har vært uteblant da, har du hørt mye syting og klaging fra dem? Eller? Nei. Og det er fordi at vi bor jo helt annerledes, sånn, og jeg vet hvordan det er å ikke ha mat på bordet. Mange sier at det kan du ikke skjønne. Jo, det kan jeg skjønne, for jeg har gått sulten og lagt meg. Jeg har vært sulten og stått opp, jeg har ikke hatt mat. Jeg har gravd i bakken for å se om jeg fant noen poteter. Vi kunne lage en potetsuppe og dele. Mm. Vi fikk noen i Sør-Sudan til å gå på markedet og kjøpe noen kjeks til oss en dag. Vi skulle operere, hadde ikke spist på frokost, vi hadde ikke mat i campen. De hadde glemt å sende mat vårt. Mm. Og maten må inn med helikopter. Jo, jeg vet hvordan det er. Men samtidig, jeg tror ikke det er jo ikke alltid så bra det heller, at vi har følt på det hele tiden. Nei. Men jeg tenker jo, jeg skulle jo ønske, nå jobber jeg jo ikke så mye på sykehuset lenger som jeg har gjort, men når jeg har vært på sykehuset, og liksom folk klager på maten, så synes jeg liksom det blir litt sånn irriterende. Noen ganger har jeg lyst til å, nei, den maten der var ikke god, den var lunka, jeg ville ikke ha lunka mat. Ja. Og da har jeg lyst til å si at, nei, men da var det den maten du fikk i dag, fru Olsen, da blir det ikke noe mer mat for i morgen. Nei. Ikke sant? Mm. Jeg kan jo ikke si sånn, men det vet kollegaene mine. Ja. Så når jeg kommer på jobb noen ganger, så har det blitt sånne Africa Nurse, kaller de meg. Ja. Og så blir det noe med at den behandlingen er ikke bra nok, eller... Og vi har veldig god behandling, men liksom når man klager på behandlingen som vi kan tilby, fordi at den gavner ikke faren eller mora di, eller hva det er for noe, eller at de er så dårlige, at de nekter at de, å stoppe behandling, så opplever aldri Afrika, vi, eller i Asia, eller hvor det har vært. Nei. For vi gjør så godt vi kan, og vi redder alle vi kan, og det gjør vi i Norge også. Ja, så hvis vi kommer til et punkt, så må vi liksom, nordmenn må også begynne å stikke fingeren i bakken, og si at vi har det så innmari bra, vi har alt på stell, så hvis det er noe som ikke går, så går det ikke. Nei. Og det har vi liksom glemt. Ja. Det synes jeg. Og så ja, det er dyrt å leve i Norge, men de fleste i Norge har det veldig bra. Ja. Men jeg skjønner at det er mange som sliter, fordi at priser og alt går til himmelen. Ja, ja. Men vi har det likevel bedre enn de fleste landene i verden. Ja. Og det ser vi jo, vi bør jo ikke reise så langt for det. Nei, nei. Vi bør jo ikke reise mer enn ned i Europa, så ser du jo det. Ja. Gå til noen av de fattige landene i Albania og Makedonia og der. Mm. Det er ikke noe fluss der. Nei, nei, nei. Eller på hvordan det ser ut i Ukraina for tiden, hvordan de bor på landet der. Ja, for du... Ja, det er vel fortsatt krig i Ukraina, så det er sånn... Det kan vel ikke være lenge siden du har vært der da? Nei, 2 år siden vel, eller halvannet år siden. Bare liksom... Det var jo helt annerledes, for da var jeg jo innlosjert i en av Ukrainas største militærleire. Fordi at en kollega av meg, han skulle hjelpe det ukrainske forsvaret å bygge opp en medic-team. Ja. Så da fikk ikke han aldri tid til det, så jeg dro jo ned og var der et par uker for å hjelpe han å bygge. Da var jeg så jo på en måte ikke direkte Ukraina, men jeg så jo hvordan det var i militærleiren, og jeg hørte jo om stories, og jeg så jo hvor mye som måtte, det funket ikke, det var ikke profesjonelt nok for meg, så etter to uker så valgte jeg å reise hjem. Fordi at det var ikke noen lege i kamp, og den legen var ute i felt, og det er greit nok, men vi må ha en lege i kampen også, fordi at de guttene i kamp, som er unge gutter, som er sånn... 19-25 år, de skal være friske og raske når de drar i campen. Og det hjelper ikke hvis du har en alvorlig lungebetennelse når du drar ut, så kan ikke du gjøre noe fornuftig der ute, da blir det bare kanonføde, og det er ikke det vi skal sende dem ut til. Nei. Ikke sant? Og så har vi medik, og en medik er ikke en lege. Og jeg hadde jo flere medikere, noen var veldig flinke, men det var et par medikere fra USA som var helt håpløse, og de skal på en måte stå der og gamble med helsa til den unge gutten på 19-20 år som skal ut og krige i en jævlig hard krig. Ja. Og hvis ikke han er skikket for det, hvis ikke han er frist nå, så skal du ha guts nok til å si at han reiser ikke. Og det var det ikke, og da sa jeg at sånn vil ikke jeg være med på. Nei. For der var det en som hadde vært og trenet i skogen, og så hadde han fått et pinne sikkert inn i øyet, så han hadde jo fått et rist på øyet, så han skulle jo få...
Kloramfenikol burde den jo fått sånn, for å stoppe den betennelsen. Mm. Men der hadde den mediken gitt den to sterke antibiotika. Den var jo så vond, så når han dryppet øyet med det, så følte han at øyet skulle eksplodere. Ja. Og så fikk han en ny antibiotika oppå den etterpå, som også gjorde at det svev veldig. Så når han kom til meg, så måtte vi jo stoppe den, for da han fortsatt den behandlingen, så han ble blind. Mm. Og da hjalp det liksom med å ha øyeskillevann og kloramfenikol og øyesalve, og han ble bra i løpet av 3 dager. Ja. Og jeg tenker, hvis det er sånne folk som skal stå og garantere for helsa di, hvor du skal ut og krig i en virkelig hard krig, ja, herregud, så er det jo, du sendes jo som kanonføde og ikke som soldat. Ja. Og da sa jeg at enten så får jeg en lege her, som hjelper vårt og tar ansvaret, jeg kan gjøre det legen gjør, men jeg er ikke doktor. Jeg er intensivsykepleier, jeg er ikke doktor. Mm. Så mens ikke jeg får det, så vil jeg ikke mer. Og jeg snakket med mye av de offiserene i campen, og da sa han ene, jeg er enig med deg, Birgitte, men jeg er ukrainsk, og jeg kan ikke nekte å dra. Hadde jeg vært der, så hadde jeg altså reist hjem. Ja. Så jeg dro hjem etter 2 uker, men da hadde jeg bygd opp et telt hvor vi hadde alt det utstyret vi hadde, da, så vi hadde fått kategorisert oss og visste og begynte å behandle noen av de inne i campen. Men jeg var jo ikke i selve krigen, og jeg var ikke i Ukraina, blant det ukrainske folket. Nei. Så det kan jeg ikke si så mye om. Og så har det vært med det som for eksempel, jeg kjenner jo at det her er jo rimelig hardt stoff da. Det er jo helt brutalt. Og det jeg har lyst til å si også, det er at når jeg var i Maivut, som er liksom hjertebarnet mitt, ja, i Sør-Sudan, der er det jo mye kobra. Og vi hadde også mye kobra i camp. Ah, ja. Ja, det er mye kobra, mye drit der nede, vet du. Men det som var, det spesielt, og det har jeg liksom aldri behandlet, hverken før eller siden, og det er jeg veldig glad for, så var jeg på sykehuset enda, og da var det bare meg som var internasjonal, og så hadde jeg lokale. Og så kommer det plutselig en dame, løpende med mora si i armene, og dama var helt våt i ansiktet. Og så kommer hun, så sier hun dama, datteren, til han lokale legen, at mora hadde sittet nede på plassen, og så hadde hun begynt å lage mat til familien sin, og så hadde den kommet til en kobra, og så hadde den reist seg, og så hadde den spyttet av ansiktet full av gift. Mm. Og så fordi at hun bodde nærme, og hun reagerte fort, og fordi at jeg var på jobb, så fikk vi tatt oss, og da legger vi henne inn her på et rom, skyllet øya hennes med væske, og du så at gifta rant nedover som olje på vann. Å, herregud. Ja, det var altså så massivt, og du så at det rant, og så at det var ikke vanlig vann, du så at det var på en måte gift. Ja, ja, ja. Og så la vi på øyesalve, og så etter par timer, så var dama frisk igjen og kunne reise hjem og hadde syn intakt. Oi. Det var kult. Ja, herregud. Det er jo helt sinnssykt. Ja, det er helt sinnssykt å få en dame full av ansikt med gift, og så får du redda det, skylla bort den gifta, og så kan hun dra hjem senere og tenke å være der uten å ha syn. Ja, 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 ja. Herregud. Og en annen ting jeg har lyst til å si, og det er liksom hvor godt vi har det her, i forhold til jeg var i Kashmir, jordskjelvet som var i Kashmir, det er et fjelland, der bor det folk på over 3000 meter. Og da kan du tenke deg at du går på toppen av Galdhøpiggen, og så fortsetter du å gå opp 500-600 meter. Mm. Og der, når jordskjelvet rammet, så bodde det en liten gutt, så la oss kalle den Bilal, som var en sånn 8-9 år. Og han var hjemme med mora, for der er det ikke noen sånne skoler og sånt som her, vet du. Det er ikke sånn fjas her. Så der bor han hjemme med 3 søstre og mora, og så hadde de en liten sånn åkerlapp, og noen gjeter litt lenger ned i dalen. Så faren hadde gått ned til den, og når faren begynte å gå et stykke ned, så begynte fjellet å riste. Og så tenkte han, nå er noe gærent. Mm. For de var vant til jordskjelv, men ikke så mye. Nei. Så han snudde, kom tilbake, og fant huset raset sammen. Mhm. Kom seg inn i tremassene og ruinene av det huset, og fant kona si død. Mm. Han fant ene etter den andre av de 3 døtrene sine døde. Mm. Og så kom han til lille Bilal, som fortsatt levde. Han hadde stort kutt i huet, han hadde brekt ben, og var i dårlig forfatning, men da tenkte faren, her må jeg gjøre noe. Og tenk deg da hvilken situasjon han faren står i. For første så må han etterlate kona si og 3 døtre uten å gjøre noe mer med dem. Den ligger døde i ruinene, han må gå ifra dem. Bare det synes jeg er vanskelig. Mm. Og så tar han Bilal på ryggen. Han har jo ikke noen bil eller noen ting oppi der. Det er ikke noen helsesenter oppi der. Ja. Du bor, tenk deg, du bor 600 meter på toppen av Galdhøpiggen, over Galdhøpiggen. Ja. Ja. Og du er fattig. Mm.
Og der det kaldt som helvete på vinteren, og de har ikke noe varme sånn som vi har. Nei. Og så tar han Bilal på ryggen, og så går han nedover fjellseden, så går han over isbreer, og så kommer han ned til en dal, hvor det bor noen mennesker. Og der hjelper de han, og lager en provisorisk båre, hvor du legger Bilal på. Mm. Sammen så hjelper de han å bære den båra et stykke bort av veien, til de finner en lastebil. Og så tar han lastebilen, Bilalen, på lastebilen, så er det greit, jeg skal kjøre deg til sykehuset, som var Røde Kors sykehuset, mm. og kjører ned til vårs, og vi redder Bilal sitt liv. Faren sitter utenfor der, og vet at oppe i fjellet der ligger kona mi og tre døtre døde, men vi redda Bilal. Ja. Det er ikke en unik historie, det var i mange, og sånn er livet for de fleste når du kommer ut i fattige områder, og da er det fint å være der, og hjelpe de som har mistet alt, og hvor vi gjør en stor forskjell hver eneste dag. Mm. Jeg sier at hvis jeg reiser ut og redder ett liv per oppdrag, da har jeg gjort jobben min, alt annet er bonus, og jeg reiser med kofferten min full av bonus hver eneste gang. Ja. Herregud, det må vel gi litt traumer også, eller gir det liksom, trenger du noe psykolog innimellom, eller er det liksom... Jeg skulle sikkert hatt det. Ja, jeg har jo hatt... sikkert 150 timer med de fire siste årene. Men det har jo for min del vært en kjempehjelp da. Sånn etter jeg har sluttet å drikke og alt det grann der, så har det vært, kan du jo si at det har vært utrolig hardt. Ja. Men så når du hører de historiene her, så føler jeg ikke at jeg har hatt det så jævla hardt i forhold til det. Men, da, vi har, det er klart at det er to forskjellige verdener. Ja. Men jeg har det jo også... Sånn, det du forteller liksom, er sånn helt utenktig, eller jeg skjønner at det skjer, men det, men det er liksom sånn... Det er nesten litt for vanskelig å sette seg inn i. Samtidig så er det noe med at jeg er veldig glad og stolt at jeg har vært med å redde så mange liv. Ja, det... Og så tenker jeg at jeg måtte gå til psykolog etter jeg var i Jemen. Mm-hmm. Alle tilfluktsrom og alt jeg satt i der. Men samtidig, jeg har jo på en måte en slags minipsykolog når vi er ute, for at vi snakker med hverandre. Ja. Og det er det som hjelper meg. Mm-hmm. For de skjønner hva jeg sier. Jeg kan snakke med deg, eller jeg har snakket masse foredrag, jeg har snakket med barna mine, søstra mi og familien min om mye av det her, og det blir en slags terapi. Jeg kan si hva som har skjedd, men ingen av dere skjønner innholdet. Du hører hva jeg sier, men du skjønner ikke hva jeg sier, ikke sant? Men når jeg snakker med kollegaer, så kan vi diskutere ting, og vi kan liksom hjelpe og støtte hverandre gjennom. Jeg har funnet en gutt hvor jeg gråt, og jeg hadde heldigvis presten fra Singapore på besøk når vi var i bandasje, for da var det en liten gutt som hadde fløt i land på natta, og så hadde noen fiskere funnet den og lagt den ned i sandet, men der er det dinkar, så når vi kom neste morgen, så hadde, for vi skulle liksom se på området, da hadde jo dinkene spist opp den gutten. Så det lå benrester overalt. Og hva er dinka? Det er en villhund. Er det dingo liksom? Ja, dingo, ja. Ja, ja. Ja. Og, ja. Og da... så vi jo benrester, jeg skjønte egentlig ikke, men det lå litt sånn dødslukta i luften. Ja. Og da ble vi jo forklart hva som hadde skjedd. Og da skulle jeg på jobb, og det synes jeg var vanskelig å takle, ikke sant? Ja, så klart. Så det er jo mange sånne historier, men da får jeg liksom hjelp av profesjonelle på stedet. Og det å snakke med psykologen i Oslo, det var jo hyggelig mann, men han skjønner jo ikke innholdet hva jeg kan snakke med noen. Ja. Så jeg gikk jo til han i noen måneder etter jeg hadde kommet fra Jemen, men jeg følte ikke at det ga meg så mye. Det kom meg med til å snakke med kollegaene mine, og det er hjelpen min. Ja. Pluss at den blir jo inkludert i livet mitt, så det blir jo en del av meg. Ja. Og jeg lever godt med de historiene mine nå, og jeg har brukt mye tid på boka, og boka har ført til mange tårer, for det er noen historier som jeg har lagt lokk på, som jeg har måttet tatt fram igjen, og jeg har brukt mange år på den. Men det har også vært terapi å skrive bok. Og det tror jeg på. Jeg har skrevet to bøker selv. Ja. Det har vært veldig lærerikt. Ja, det er det. Veldig lærerikt også. Hva skal jeg si her da? Jeg sitter jo hele tiden. Jo, jeg satt og tenkte på i sted. Det her er jo kanskje en veldig barnslig konklusjon da. Men nå ble jo mange av de afrikanske sendt til Amerika som slaver. Men det er vel 200 år siden nå. Ja da. Så det er jo ganske lenge siden. Og så snakket vi litt om at du driver og skylder på folk og sånn hele tiden, i stedet for å bare gå videre med livet. Hva tenker du om, for eksempel, ville du vært en amerikansk, afroamerikansk, eller ville du vært en
afrikaner fra Afrika, alt jeg må si. Tror du de har det så fælt? For eksempel i USA nå? Mange har sikkert det, men det kan I forhold til... man få litt om. Ja. Men jeg tror at... skjønner du liksom hva jeg egentlig... Jeg skjønner det, ja, men ja. Jeg tror ikke alltid det. Selvfølgelig så trakk vi jo lottogevinsten når vi kom hit. Ja. Men jeg tenker at jeg sikkert også kunne ha skapt meg et bra liv om jeg hadde vært født afrikaner. For jeg har jo veldig mange afrikanske venner som har bra liv og som jobber for Røde Kors og som hjelper til. Men det blir jo systemene i de landene som gjør det vanskelig da, og Amerika er ikke det forjettede landet, det har vi jo liksom skjønt i noen ti år nå. Ja. Det er jo systemene der borte som skaper bedre problemer enn det skaper gevinst. Ja, ja. Men det er vanskelig å si, men jeg tenker at det, ja, jeg tror jeg kunne hatt et bra liv som vært afrikaner også, jeg har ikke bare vært norske. Ja, jeg tenker også at dere... Du får jo, det er lett, veldig lett å si at du får et valg, liksom. Altså, du kan jo, jeg tenker at du kan jo gjøre mye fine ting uansett hvem farve du er. Altså, ja, det, du, det tenker jeg jo. Ja. Det er jo ikke fargen som avgjør om du lykkes alltid, nei. Men er du mørk i enkelte deler av verden, så har du det vanskeligere, eller du har mer utfordringer for å nå målene dine. Mm. Det er ikke dermed sagt at ikke du når målene. Nei. Men det blir jo noe med at du hamner i feil regimer og sånn, da blir du jo litt så slått ned. Mm. Å være kvinne og bo i Afghanistan nå, det er jo helt dødfødt. Ja. Du får ikke lov til å gå utenfor huset hvis ikke du hamner sønnen din. Ikke sant? Nei, riktig. Eller hvis du er kvinne og bor i Iran, også, da blir du jo steina hvis du tar av deg skjerf, eller hva som, det har jo ja. Gått masse om det siste året. Så det jeg så et bilde fra 75 eller noe sånt i Iran i forhold til nå, da. Mm. Der de fløy pene damer. Og jeg var jo i Iran. Ja. Det er jo et fantastisk land, og jeg synes det er veldig trist at et regime kan ødelegge et land så mye som det har gjort. Mm. For de bygningene, de fleste folka der, de er veldig hyggelige. Ja. Og de er så glad når vi kommer, og jeg jobbet jo med mange iranere når jeg var i Iban. Mm. Og jeg fikk lov til å reise, jeg hadde en helg hvor vi dro til Kerman, jeg fikk besøke noen bygninger når jeg var i Teheran. Ja. Det er fantastiske monumenter, det er fantastiske steder, og Pakistan er et Jeg elsker Pakistan. Ja. Pakistan er et fantastisk land. Jeg har hørt flere har sagt. Ja, og der er folk så vennlige. Jeg var i Pakistan i 1,5 år. Jeg var hjemme på korte perioder. Mm. Jeg var 1,5 år i Peshawar, med grensebyen til Afghanistan. Oppe i nord, eller? Nei, det er på vest. Det ligger cirka et par timer fra Islamabad. Men det er ikke der du driver og danser rundt, holdt jeg på å si. Nei, det er vel oppe i nord. Danser rundt. Ja, danser rundt. Nei, da, du har jo, nei, nå tenkte jeg på grensa til India. Nå. Ja, nei, det er andre siden. Ja, det er andre siden. Det. Ja, okay. Men, ja, for det er danser rundt. Fordi at jeg var på den der grensovergangen i, mellom India og Pakistan, som ja, ja. Har vært siden 1947, og den ja. Er veldig artig å se på. Ja. Men og Pakistan har fantastisk natur, flotte bygninger, flotte mennesker, ja. Men systemet ødelegger det. Ja. De har hatt turister der, fått lagt inn noen penger der til å gjort at de har fått hevet standarden enda mer. Mm. Det hadde vært en drøm. Det er et drøm av et ferieland hvis det hadde vært et annet system. Jeg ville gjerne reise tilbake, og hvis det hadde vært mulig å reise rundt uten... Ja, hold på å si hva er det som er så fint med Pakistan? Naturen er flott, ja. Menneskene er flotte, hyggelige, vennlige mennesker. Mm. Er det mest storbyer, eller er det sånn... Nei, det finnes, ja, det er mye storbyer, mange flotte bygninger. Mm. Og så er det veldig hyggelige folk på landsbygda. Det har jo vært en engelsk koloni for mange år siden. Ja. Jeg reiste jo opp i sånn en dal. Er det mye togreier der og sånn, eller? Hæ? Ikke mye, men er det noe tog... Ja, det er bare så mye flotte steder å besøke. Mhm. Men det går jo ikke. Systemene er jo, de aksepterer jo ikke turister, ikke sant? Ja. Og vi hadde jo, og det er skrevet i boka, vi hadde jo en kirurg som var pakistansk, han bodde i England, han var med i oppdraget som vi hadde der, og han ble tatt av noen opprørs, jeg vet ikke helt hvem som tok det, det var noen opprørsfolk som gjorde det, og han ble funnet halshogd noen måneder etter at han ble kidnappet og ble funnet halshogd hvor hodet hans lå i en plastepose stod navnet på. Oh. Og det var i 2012. Men sånn der
i boka mi, eller den nye boka jeg skriver, så skriver jeg litt om mannfolk da, og sånn. Hvordan ser du på mannfolk i sånne land? Er de snille, holdt jeg på å si? Ja, de aller fleste er det. De fleste respekterer oss veldig. Ja, sånn når jeg ser på for eksempel, jeg hadde en sånn tullespalte som er sånn, hvem land er det beste å gifte seg i? Hvem land tror du er best å gifte seg i? For en mann, der du holder lengst, liksom. Det var... Nei, det er jeg ikke sikker på. Kanskje Asia eller Afrika, så blir det jo veldig lite skilspiser, vel? Så der er det jo konene veldig snille og rolige. Jeg tror mest av egentlig, det var India, var nummer én. Ja. Og så har du egentlig ganske jevn, sånn, eller Chile faktisk, jeg skulle kjenne noe til det. Men det virket som det var veldig katolsk da. Kanskje hinduismen liksom leder, og så var det katolismen som også... Men du ser jo også de kollegaene jeg har som er ikke fra Europa. Ja. De er veldig få av dem som er blitt skilt. Ja. For konene er hjemme og aksepterer det. Men er du fra vår del av verden, så ender du ofte opp med å bli alene. Ja. Ja, for det er ikke så lett å akseptere alt da. Også det er jo sånn der... Litt sånn der, jo mer utdannelse du får, jo vanskeligere er det også å holde seg hjemme da. Altså, jo mer du vet, jo mer vil du oppleve. Altså, jo mer du lærer deg, jo mer vil du se rundt i verden, eller jeg vet ikke om du kjenner noe igjen i... Men hvis du reiser ut på jobb, så tenker jeg på en måte at det burde være bra at man gjør det selv, men du må jo ikke gå og leie den mannen eller kona di 24-7, vel? Jeg føler at det er mer aksept for det i mange andre land enn det kanskje er her. Ja. Fordi at når jeg drar ut på jobb, så drar jeg ikke på ferietur. Nei. Jeg drar ut og jobber ganske mye. Jeg finner ikke på noe tøys. Nei. Jeg har ikke så mye tid til heller. Nei. Men hvis noen menn drar ut på heisatur, så blir det liksom litt annerledes. Da skjønner jeg at det kan være problemer eller... så er jeg ikke helt for det der jentetur og guttetur og alt det der. Jeg synes det har blitt så mye sånn tull. Ja, det... For at man har jo på en måte greit at man har hver sin liv og hobbyer og sånn, men at guttene skal en uke til Bali, og så skal kona på en jentetur 14 dager til Roma, jeg er ikke helt med på det der. Nei, jeg... Det skaper noe mer samhold, jeg tror det skaper mer splid. Jeg er helt enig i. Det tror jeg også er, for noen så er det veldig viktig akkurat det greiene som du snakker om, at nei, vi må, jentene må det dit og datt, og så... Hvis ikke du kan ta med deg mannen din dit, så synes jeg ikke det er drittig å dra dit. Ja, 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 rett og slett. Veldig bra sagt, det likte jeg. Det er... Så sier vi Fredrikstad, vet du. Ja, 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 ja. Nei, men jeg er helt enig. For det er jo litt sånn, det er vel ikke akkurat når du har vært og opplevd alt det du... har opplevd, så er det vel ikke akkurat sånne ting du bekymrer deg så mye om, regner jeg med? Eller... Og jeg kan ikke ha med meg mannen min hvis det, han hadde vært eksmannen min var jo blant annet doktor. Mm. Men jeg kan ikke ha med meg han til det sted, for det setter operasjonen i fare. Si at jeg er i Yemen da, ja. Og så sitter jeg i tilfluktsrom, og så har han kanskje kommet til sykehuset. Ja. Han var ikke hjemme når tilfluktsromregimen ble satt inn. Mm. Da vil jo jeg hele tiden sitte og bekymre meg for hvordan har han det nå. Ja. Ikke sant? Mm. Er han tatt? Er han skutt? Er han i fange? Har det gått bra? Jeg vil jo bruke energien min på hvordan har han det, og ja, han vil jo føle det samme. Mm, så klart. Ikke sant? Og derfor så har vi jo en policy, og jeg har jo vært også i militæret, jeg har vært ett år i Shad i FN-tjeneste, mm. Og der er det jo sånn at vi kan ikke ha ektefelle på jobb, men vi kan avløse hverandre. Så jeg hadde jo et ektepar fra militæret som var fra Nord-Norge, begge var offiserer. Men da dro jo mannen først, og så dro kona etterpå. Da passet han barna. Ja. Fordi at da slipper du å være bekymret for den andre parten, mm. som risikerer å sette hele operasjonen din i fare ved at ikke du har hodet på rett sted. Ja. Så det betyr jo at du kan jo ikke reise to dit, men er vi på ferie, skal vi dra to dit, for da drar du jo ikke til hjemmen. Ja, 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 så klart. Ja. Har du opplevd noe sjømannskirke og sånn, eller? Rundt omkring? Eller er det... Ja, jeg er mye på sjømannskirken når jeg har muligheten til det. Ja, ja. Nei, det har jeg vært en del også i Sjømannskirken og blitt veldig glad i det. Ja, for når jeg har vært hovedstad, når jeg har i hovedstad og jeg har liksom en frihelg, så går jeg ofte dit. Jeg synes det er veldig fint. Mm. Jeg pleier å ta 17. mai og sånn, eller for eksempel. Ja, ja.
hadde konfirmasjon når jeg spilte i Sjømannskirken og sånn da, ja. Når jeg flyttet til Spania. Ja. Og bare der så lærer jeg jo litt, der begynte jeg å lære litt om, jeg så liksom folk som var edru smilet til hverandre og sånn da. Ja, fantastisk. Ja, ja. Og da liksom, så husker jeg snakket med han der, han ene presten, for vi dro litt på sånn fjellturer og sånn sammen. Og han også hadde jo vært på sånn verdensomreise, eller reist rundt i hele verden. Startet rundt i Russland og masse sånt. Og det var litt sånn der, ja, for eksempel sånn i Russland, så hvis, der var det alltid sånn, ja, ta deg en shot, eller ta deg noen vodka, eller et eller annet sånt. Og den eneste måten du fikk liksom den respekten på å ikke ta det, det var sånn, nei, sorry, jeg er alkoholiker. Ja. Å, du er det, ja. Ja, nei, men da trenger du jo ikke noe, så klart. Men, nei, jeg var oppe på mye fjelltoppa med han, han fortalte masse fine historier, og ja. Jeg opplevde veldig mye fint også med Sjømannskirken og sånt. Så det synes jeg var helt topp. Hvordan er det med folk når du er på tur og sånn, eller tur, det høres det veldig fint ut da, er det noe trening og sånn? Ja, det prøver vi alltid å få til. Ja. Inne i leiren, eller noen steder så kan vi jo få til å løpe litt utenfor, eller noe sånt. Det er ikke noe sånn treningssenter, for det finnes jo ikke steder. Nei. Men vi har med litt utstyr, så lager vi en liten sånn en treningsklubb, eller løpegruppe, eller hva vi gjør. Ja. Og så når jeg var i Maiwood, så hadde vi jo blant annet en mann som hørte med fra Franske Røde Kors, og han hadde vært profesjonell rugbyspiller. Ja vel. Så han lavde treningsapparatet vårt, og kjørte et, og jeg har gått mye på trening på PT og sånn hjemme, og han lavde det hardeste programmet jeg har vært med på noen gang. Ok. Men det var veldig morsomt, han hadde bøtter med sand, og vi løftet bilhjul, og... Ja. Så vi prøver å trene for å holde vårt litt i form, for det krever at du er litt oppegående. Ja, så klart det. Altså, for at vi er på jobb 24-7. Ja. Ja, det må være liksom sånn... jeg skjønner jo det fokuset du er i da. Altså jeg ser jo sånn jeg jobber med musikk, og så jeg synes jo det er veldig fint å stå opp tidlig på morgenen. Jeg begynte jo da jeg slutta å drikke, så slutta jeg med... Eller jeg begynte med... veldig rutiner. Stod opp hver morgen, da var det for eksempel 1 liter iskaldt vann. Veldig fin måte å få i gang kroppen, for da skal jo kroppen begynne å varme opp det iskalde vannet, og da skjer det noe i kroppen. Da begynte jeg med yoga, for jeg slet jo med nesten å knytte skolisten. Jeg var så stiv i skrotten, så jeg begynte med det. Så begynte jeg å gå lange turer, da. Og så begynte jeg også å snakke med liksom AA og litt sånne ting. Det var noe som ikke jeg helt kom meg inn veldig bra i da. Ja, det synes jeg var, hva skal man si? Jeg følte liksom mye var for enkelt, at det liksom, du ville på en måte at alt det jeg har gjort gærlig for eksempel, det skal jeg bare legge på ryggen til Jesus, og så skal jeg liksom bli fri fra det da. Noe som jeg tenker er litt sånn, det blir litt enkel løsning for meg, for jeg tenker at det jeg har gjort gærlig, det vil jeg liksom, ok, det bør jeg bearbeide liksom. Ja, ja. Jeg vet ikke, hva tenker du om sånne ting? Skulle jeg bare hengt det på ryggen til Jesus? Nei, jeg tror også det er veldig lurt sånn som du har gjort det. Og det ser vi ute, vi har jo også alkoholproblemer ute, med enkelte. Ja, ja. Og særlig når vi er i enkelte land hvor det er lettere å få tak i alkohol enn andre, så det er jo... mange som drikker litt mye. Jeg må ikke glemme det her, men hold den der du hadde, for jeg så den der ene med han, Dan Børke Akerø, jeg vet ikke om du har sett den greia der, der han skal prøve en sånn der, det var noe, han var i Afrika, der det var mye fattigdom, og så fikk han en sånn der shot av noen greier, så han skal prøve det der drikkene med det der. Og han bare, de lydene han får av å brekke seg av det der greiene han fikk av, av de folka der da, så fikk jeg ikke noe inntrykk at det så godt ut. Nei. Men jeg vet ikke, ja, nei, det var bare så utrolig artig å se det klippet der, men... Ja. Jeg tror ikke det er så alltid så veldig godt heller, jeg drikker jo veldig sjelden når jeg er ute. Ja. Men... Ja, hvordan er det? Ja, men den der kan jeg egentlig forstå at det kan være noen som sliter ute liksom, med alkohol. Ja, og vi har en som vi fant, han hadde drukket seg hjelp på natten. Vi var i Pakistan, så han fant vi død i huset sitt på morgenen.
men vi visste han hadde drikkeproblem. Men så var det i Maivut, så var det jo også mange av de gamle som i Sør-Sudan som tar en liten sånn en shot. Ja. Og så var det en dame som kom inn en gang, for vi var hos en etiopisk, liten etiopisk restaurant som var veldig liten, det var tre plastikbordere og noen høner og noe sånt, og så ordnet hun kaffe og ordnet litt shots der. Så da fikk jeg veldig god hjemmelaget kaffe, og så kommer det en gammel dame inn med stokk og så kom hun bare bort, og så slengte hun noen mynter på bordet, og så kom hun dama med en liten drink, og den bare hev hun inn sånn som skjedde på TV, sånn liten sånn innklok, ja, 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 ja. Og så gikk hun. Ja. Og så sa hun, hva er det for noe? Nei, hun koser seg, hun kommer hit hver dag, så får hun en liten slank, og så er hun redda den dagen. Ja, ja. Men det er jo mange som drikker, og det er mye alkoholproblemer, ja. Både i Afrika og noen av de andre stedene vi har vært. Mm. Og det er noen av oss som har ikke lov til å ta inn med noen smugler inn, dessverre. Sånn var det. Noen ble avslørt og ble sendt hjem. Blant annet i Iran så var det jo vår avdelingssykepleier, hun hadde kom fra et annet europeisk land, men hun hadde jo tatt med seg en liter sprit i kofferten, og så ble hun sjekket i Teheran, og så ble hun puttet i fengsel, for det hadde ikke lov til å ha med alkohol inn der. Oh. Så der måtte den fiske ut henne. En annen hadde klart å smugle inn en liter akkevitt, og da overbeviste dem den som sjekket at det her er jo medisin. Du må jo se på den etiketten her, at det er medisin, jeg trenger den. Mm. Så de trodde at det var medisin, og de feiret nyttårsaften. Med en liter akkevitt. Så det er jo noen som sliter, og det er jo, vi har jo sendt dem flere, vi har sendt dem en japansk røntgenlege som stort sett var full hele tiden, og vi har jo hatt problemer. Mm. Men det er heldigvis ikke hver dag og hver gang. Nei, nei, det er veldig bra. Det er et problem for enkelte. Ja, Jeg hadde med meg en hjem fra Indonesia etter tsunamien, og han var alkoholiker, han jobbet som tekniker for oss, han var norsk. Mm. Og han drakk altså så helskottens mye at jeg syntes det var flaut. Og når vi kom på fly, vi bytta fly i Singapore, da skulle vi kjøre til Frankfurt, og når vi hadde ikke kjørt mer enn en time, så ble han nekta servering, han lavde så mye bråk, så sa han, nå slutter du, for du er på jobb, inntil vi lander i Norge. Og vi skulle på brief i Oslo, og jeg sa det for ikke lov, så vi fikk kontakt til kona hans, og hun hentet han. Og han var altså så full, at det var trist. Ja. Han reiste ikke ut noe mer. Nei. Nei, det er vanskelig når du først har kommet deg inn i et humør, og bare slutte den der greia der. Mm. Altså, jeg kjenner jo godt igjen den der, når du først har, og så er det jævlig irriterende, så hører folk som sier at nå er du full. Nei, det er jeg faen ikke. Så, og den der, noe som bare er trist da, noe som jeg er veldig glad for, jeg slipper en dag i dag. For det er sånn der som blir veldig slitsomt med den der fylla, at du, for det første så har du en million unnskyldninger, altså du får jo så mange unnskyldninger til slutt at det, jeg vet ikke hvor mange det går an å få. Men noe som jeg heller ikke likte med det AA, nå skal jeg ikke si så mye negativt nå, for de gjorde mye fint også, det må jeg si. Ja, ja. Men du har den der med at når du kommer tilbake, så blir du tatt imot med åpne armer, det er for så vidt egentlig fint. Men det er sånn der, ja, men da må vi begynne på nytt igjen, og så bare kjører vi på. Men liksom når det skjer 4, 5, 6, 7, det gir seg ikke da, det er liksom hver tredje måned så kommer du tilbake. Ja, ja. Så mister jeg så sinnssyk respekt for hele opplegget der. Det er liksom, ok, du får ikke noe straff. Det her er bare, det er greit da. Altså, de gir deg en, det er greit liksom, at du gjør det. Jeg synes det ikke er greit. Nei, nei. Hva tenker du om det? Nei, det er ikke greit at ikke det får noen konsekvenser. Det er jeg enig. Ja. Men samtidig så synes jeg det er fint at det er der, for jeg tror kanskje det er noen som etter hvert vil på en måte tenke at det her var bra. Mm. Og sånn er det med en sånn religion også, for den fucker jo opp noen fra gulvet. Ja. Og det hører du liksom på TV, eller du møter folk på jobben som har, liksom, har falt utenfor, og som blir hanket enten en narkoman eller alkoholiker eller hva det er. Og jeg synes det er fint at det er sånne organisasjoner som er villige til å ta den jobben og liksom få deg opp, men noen steder burde det sikkert vært en konsekvens, men at hvis det hadde vært konsekvens, hadde de kanskje mistet enda flere, tenker jeg, ja, enn hvis de ikke har det, fordi at når de ikke har det, så har du en mulighet til å en dag våkne opp.
ganske så enig i det. Og men det jeg også synes at hun skulle ha en litt sånn annen lære, for det hun fokuserte på, som jeg ble ganske irritert over, at hun ville at jeg skulle kjøpe den der boka hele tiden. Det er som en bibel, altså hun skal lese et vers hver dag, liksom, om det må du begynne dagen med, og sånn. Jeg er ikke enig i det. Jeg synes ikke det. Jeg tenker at det skal være en måte for enhver, da. Jeg fant min måte. Ja, ja, selvfølgelig. Jeg fortalte om min måte etter et halvt år, og hver gang jeg liksom, ok, nå har jeg vært edru 3 måneder, jeg er utrolig stolt, jeg synes det var lenge. Ja. Første jeg hører er liksom, ja, det er jo ingenting. Altså, for meg så var det mye, det var lang tid. Ja, ja. Etter et halvt år ringte jeg igjen, liksom, jeg har vært edru et halvt år nå. Halvt år, ja, men det er jo ingenting. Ja. Det er ikke det jeg vil høre. Nei, selvfølgelig. Så det er kanskje det, men det gjorde meg egentlig mer irritert på det. Ja. Ok, hvis det ikke er ingenting, så ja, da. Noen har den mentaliteten, da kan jeg bare begynne å drikke igjen. Altså, ja, jeg tror at noen trenger heller den der, jævlig bra jobba, det er bra. Ja, det er jeg enig. Så tror jeg, synes jeg det skulle være rom til å være litt alternativ, for at jeg tenker alternativt også. Ja, men det er akkurat det jeg mener, at jeg tenker at enhver person trenger sin måte å nemlig. Få det til på. Ja, nemlig. Ikke det at du må gjøre det du må... Altså, jeg fikk det til på den måten jeg gjorde det, når jeg forklarte det jeg gjorde, så sier jo han fyren at du kommer bare til å begynne å drikke igjen, hvis du ikke kjøper den boka her. Jeg vet ikke hvor mye prosenter han fikk for å selge den boka si. Det er ikke sant. Jeg har ikke peiling, men jeg vet i hvert fall at han fikk det. Han skulle selge den boka, det var det eneste han sto for, og det gjorde meg forbannet. Jeg har ikke snakket med dem etterpå, jeg har ikke drukket en dråpe etterpå heller. Nei. Men det var etter et halvt år da, sånn det her skjedde. Så, men jeg anbefaler folk å dra på AA, for å si det sånn. Mm. For det som var best med det, var at jeg møtte folk som var, for eksempel, de hadde samme problemene, og så de hadde samme tankene, og så du var ikke alene om... har gjort idiotiske ting i fylla og sånne ting, liksom, som var egentlig ganske deilig. Du hadde jo aldri gjort det her edru, liksom. Eller, sånne ting er jo ganske fint å liksom, få med seg, da, og bygge på. Men Men jeg kan jo tenke meg at det gir en del... alkoholisme og sånn er jo en stygg sykdom, og jeg kan jo regne med at når du er i sånne konflikter som du er, at du kan prøve å døve en del med alkohol, liksom. Ja, det tror jeg jo. At mange som tror du at det er mange som kommer hjem, som for eksempel døver? Ja, og det, jeg vet jo noen som, i hvert fall 2 sykepleiere fra Finland som har tatt livet sitt. Ja. Fordi at det er en ting å leve ute med det høye adrenalinet som vi har på enkelt oppdrag, og så kommer du hjem hvor du på en måte, det høres litt sånn dumt ut, men hvor på en måte... det vi gjør hjemme ikke betyr så mye lenger, ikke sant? Så når jeg går på Kalnes og jobber der, så er det jo viktig den jobben jeg gjør der, for da må jeg tilpasse meg norsk samfunn, og i norsk samfunn så er det fint å gi antibiotika. Har du noen lungbetennelse, så får du det, og så blir du frisk. Mm. Men hvis du kommer fra Jemen, hvor du hadde folk som ble skutt ihjel, og så til å komme hjem her og gjøre sånn en, som virker som en liten jobb, som ikke er en liten jobb, men hvis du ser det i det store sammenheng, så blir det det, ikke sant? Og så blir det plutselig litt sånn usynlig, og så har du ingen å snakke med om alt det der vonde som skjedde der ute, og så går alt på skinner hjemme, så klarer du ikke å takle hverdagen. Nei. Ikke sant? Så og klart. Da blir overgangene så store. Det er mange, eller ikke mange, det er i hvert fall noen, som ikke klarer de overgangene der, og så velger du å avslutte livet sitt. Ja. Og det er veldig trist at det er sånn at ingen fanger deg opp. Ja. Men det skjer. Ja, herregud. Og jeg hadde jo blant annet når jeg ble delegat for i mange år siden, så var det en ung gutt på det kurset, og han var bare 21 år, og han hadde norsk, han studerte i Berlin, og han hadde vært ute 1 år i Afrika som ungdomsdelegat, og de hadde litt sånn journalistikk og litt sånn mediekommunikasjon, og de fløy med småfly, og så hadde de møtt en kamerat fra Danmark som var like gammel. Mm. Og de skulle være der i 1 år. Den var jo en typisk 1-22 år gammel gutt som opplevde verden på godt og vondt. Ja. Og da når den dagen de var ferdig, så skulle de reise igjen, men så hadde han der danske gutten et par oppdrag til, så sa han norsk at da venter jeg på deg, så drar vi hjem sammen. Og det gjorde han, men den siste oppdraget til han danske gutten, så ble flyet han i skuttner. Så han ble drept. Herregud. Og da blir han norsk igjen, så sa han at da blir jeg med, og så følger jeg
kista til Danmark, og så snakket jeg med foreldrene hva som hadde skjedd, og så ble han i den begravelsen. Mm. Og det, han vokste jo, han ble jo på en måte 30 år eldre på den turen, og så var han i begravelsen og sa farvel til han unge kameraten, og så dro han hjem til Berlin, hvor guttene, kameratene hans, sto og ventet. Og når han kom hjem da, så kom jo kameratgjengen på døra, og sier, kom igjen, jeg skal bli med ut og ta en øl, eller? Nå er vi endelig kommet hjem, og nå er det en party. Ja. Og så sa han til, men nå kommer jeg rett fra en begravelse. Jeg har mistet kollegaen mitt, men jeg har vært jobbet med ett år, han er like gammel som vårt. Mm. Jeg er ikke i humør. Men herregud, det har jo skjedd. Det er jo over, du har gravlagt den jo. Kan du ikke bli med nå? Da sa jeg, har dere hørt, skjønner dere hva jeg sier, eller? Dere skjønner ikke en dritt av hva jeg prøver å fortelle dere. Nei. Så de var jo ungdommer fra Tyskland, ikke hadde sett noe annet, mens han kom fra katastrofen. Ja. Og den krasjen som ble da, det blir jo noe med stås til der hvor du er, og der hvor du skal. Ja. Ikke sant? Mm. Og det sier noe om forholdet du kommer fra, og forholdet du skal inn i, du tar litt tid før du liksom kommer tilbake. Ja, han kan gå ut og ta en øl og feste med guttene, men kanskje ikke denne uka, kanskje ikke neste uke. Mm. Men så kan vi liksom begynne å tilpasse oss fremover. Ja. Men det skjønte ikke de guttene som var hjemme. Nei, men det tror jeg ikke er så lett å forstå eller i den alderen her. Nei. Herregud, det der var jo bare... Ja, nå er det jo ferdig, det er jo ikke deg. Du er jo frisk og rask og har et fint oppdrag. Ja, ja, ja. Kan vi ikke feire det? Jo, det kan vi sikkert, men ikke nå. Ja. Ja. Nei, det er helt grusomt. Det har jo vært en del... husker jeg ikke helt hvor i Afrika det har vært. Sånn, det har vært mye kinesere som har... Kineserne har... okkupert hele Afrika, dem. Hva er det som liksom har skjedd der? Har noe... De får jo masse arbeidskontrakter, de jobber jo som bare så de bygger opp hele Afrika, dem. Ja. Og de gjorde det i Sør-Sudan, jeg var der også. Og det ble jo helt feil, de bygde jo, vi skulle oppgradere, for jeg jobbet på byens storstue på en måte, Juba Teaching Hospital. Og så skulle kineserne hadde fått en kontrakt om å bygge opp intensiven, og okay. Frisle, de er jo flinke, men det er jo veldig sånn venstrehåndsarbeid mange ganger. Ja. Så den flisla jo intensiven og gjorde det fint, men så satt de jo inn vannklosett og flisa gulvet og flisa dusjen og sånn. Men hvem er det som bor der i 2007? De hadde aldri, de hadde, først så hadde de knapt nok sett en hvit mann, enkelte. Ja. Mm. Så når jeg kom, så spurte jentene om folk å ta på hånda mi, for de så den blodåra. Ja. De hadde aldri sett før, de holdt på å lese her. Faren kom og spurte om jentene kunne få ta på meg, for at jeg var så hvit, det var som å være på sirkus. Ja, riktig. Jeg var jo apen i sirkuset. Ja, ja, ja. Ja. Og så, de hadde jo hull i bakken, og de pisser og skyter i det. Mm. Og det er standarden, og det er vant med, og det funker. Ja. Og så bygde kineserne opp vannklosset, som var fantastisk flott. Mm. Men hvor lenge holdt det? 3 dager. Så hadde de, først så var det farlig, fordi at de sto oppe på toalettskåla, og så sklei de, og så gikk sisterna ødelagt, og så er det, når det er keramikk, og den kutter, så blir det farlig kanter. Jeg vet ikke hvor mange vi måtte ha til operasjon i løpet av kort tid før vi måtte stenge alt. For de kutta seg jo. Ja. Og så i do, så kastet de jo flasker og alt som var, så den var jo tett. Ja. Og da begynte de å skite i dusjen, eller pisse i dusjen. Men der hadde vi jo ikke noe spylingssystem. Så vi måtte stoppe, og så sa jeg, men hvorfor kunne vi ikke da lage et toalettsystem som vi hadde, nei, men de hadde de tromfet gjennom, for sånn var det i Europa, og sånn hadde de, og det var så fint. Mm. Så, og det er liksom standarden, du legger ikke opp til det som folk kjenner, du legger opp til sånn som du har det selv. Ja. Og det funket jo veldig dårlig. Ja, herregud, hvordan er det damen og sånn, du fikk seg, holdt på å si, menstruasjon og sånn da, når... Har du en bind og sånn, eller må du lage noe selv? Nei, jeg har ikke noen bind og sånn. Hva skjer da, liksom? Nei, de blør i klærne sine, og så skyller det. Er det det de gjør? Ja. De som har klær, måtte jeg på å si. Ja. Hvis det ikke er vann, da, måtte jeg på å si. Du har jo en, ofte så har du en elv. Ja. Du går jo i elva. Ja. Der henter du vann, der drikker kuene, der vasker du deg, der gjør du alt. Ok, for meg. Skal jo ikke le av det. Nei, sånn er det. Ja, det er jo... Men jeg ser jo stadig, det er jo kanskje bare noe du ser liksom, men at de går liksom et par timer eller 3 timer for å komme. Mange timer, mange enkelte går hele dag for å komme til vann og hente vann for å ta med hjem. Og de går med barn som er syke, og da snakker du dagsmarsjer. Mm. Da kan du tenke deg at du bor i Fredrikstad, og så har du en sønn på 3 år som har malaria, og så er sykestudiet i Trondheim.
Men sånn er det. Og så går du dit, og så håper du at barnet ditt lever når det kommer fram, og så skal du gjennom, du går ikke på en E6, vet du går jo gjennom en jungel eller stier og sånn, og så der er det soldater, der er det voldelige grupper, er du dame, så kan du risikere aldri komme fram, du har voldtatt på veien, det er jo også uvanlig. Og så kommer du fram, og så er du dessverre i et land hvor det er litt korrupt, og så sier legen at ja, det er fint å komme fram, nå lever barnet ditt, men da skal jeg ha så og så mye penger, for du må betale for medisin. Ja. Jeg ser liksom sånn, ja, bare se på kartet det egentlig, så ser du liksom rundt, elver rundt overalt, så har du egentlig folk som bor. Det er veldig enkelt for meg å si liksom, hvorfor bare gjør de ikke det? Eller hvorfor velger de 6 timer? Hva er grunnen liksom? Nei, det er sikkert mange grunner til det som ikke vi vet om, og det er jo veldig sånn stammehørighet. Også, ja, at de bare tilhører der liksom. Ja, ja. Og så er det nok i forhold til trygghet, tenker jeg. I hvert fall sånn er det mange steder i Afrika. Det er, ja, det er trygge, mange... altså det er sikkert ikke så trygt rundt vann, liksom, for det... Nei, for du har jo på en måte mye, det er jo fortsatt mye krokodiller, det er, og vann er jo etterlagt da, kanskje soldatene har leire langt der, ja, så klart. Kanskje det er opprørsgrupper som har tatt de stedene, kanskje det er mye vildyr er der, ja. Mye slanger, ja. Så det er mange grunner til at det kanskje ikke er akkurat der, ja. Og ene sted som jeg var i Maivut, så gikk de jo langt for å hente vann, nei, ikke Maivut, i Dorein, og Dorein det er et sted i Sør-Sudan som et av de mange stedene Gud glemte i Afrika, og det er oppkalt etter en liten jente som heter Dorein, som ble offret til krokodilla, fordi at krokodilleguden skulle la folket være i fred, så hun ble offret til krokodillen. For meg. Og der gikk jeg bort, og jeg tror jeg har et bilde inn der også. Jeg gikk bort, for jeg hadde håpet jeg kunne se en krokodille. Jeg er jo sånn enkel i huden noen ganger når jeg er ute. Det var ikke noen krokodille heldigvis. Men da møtte jeg noen folk som hadde vært og hentet vann, og så måtte gå langt. Ja. Og de har jo vannbøtter på hodet og går i timesvis for å ha vann til landsbyen. Ja. Går de i, holdt på å si, flokk, eller? Eller går ja, det går, jentene går og samler, ja. Ofte. Det går jo to, det var vel 3-4 damer som jenter som jeg møtte når vi gikk, så da lurte de på om jeg ville prøve å bære den bøtta med vann, og det prøvde jeg, det var tungt som søl. Og så var det jo masse lekkasje i den bøtta, og det var sikkert mye dritt i det vannet også, men det holdt jo på druksnedøften, det siler jo nedover hele tiden. Og de syntes det var veldig morsomt da. Ja, det vil jeg tro. Og sånn er styrken i den der damen der, du må jo være jævla sterke. Damen er kjempesterke. Ja, de er det. Det er damen som gjør mestparten av jobben. Ja. Det er litt sånn, ja, i Thailand også er liksom mannfolka, de er mer hjemme, og ja, også fattigfolka da, ja. Mange av dem er hjemme og snekker her og ordner jorden og sånn, ja, ja. På bondegårdene liksom, og så sender de ut. Ja, damene bærer og damene, jobber hardt altså. Ja, der kan det jo være litt annen jobb de gjør i Thailand også, som ikke er ja, så ja, veldig heldig hele tiden. Da, men samtidig så tenker jeg jo, når du snakker om Thailand og om den, fordi at vi i Norge, vi er veldig fordømmende til kvinner som selger seg selv, ja. Eller som sender barna sine til prostitusjon, eller som sender dem til barnearbeid. Og ja, jeg skjønner det. Ja. Men sett deg selv i den situasjonen. Du har en familie, ja. Og du skal føn. Jeg tror jeg har gjort det samme selv. Ja, ja. Fordi at jeg har vært steder, jeg har vært i Pakistan, hvor blant annet hun ene dama, hun ga bort sønnen sin til en terrororganisasjon, og hun fikk penger så lenge familien levde. Ja, det er rått og brutalt, men du har ikke noen NAV, noen trygdesystem eller noen inntekt. Men du har 4 andre unger, og det er ikke noen prevensjon. Vi er så heldige at jeg vil ikke ha det barnet, men da kan vi søke om abort, eller da tar du prevensjon, ikke sant? Eller jeg er syk, og så får du penger. Men sånn har du dem ikke. Og jeg var i Nepal, så du mange av de unge guttene som var i klosteret vi besøkte, og så kom det en jente, kanskje 12, med en sånn hodebånd, og i enden på den, midt på ryggen, så var den fylt av sten. Hun bærte sten. Fordi at der oppe så fikk hun jo noen kroner, sikkert ikke mange kroner. Hun sliter seg sikkert ut, men alternativet er verre.
Ja. Vi sammenligner med vårt system. Mm. Vi kan ikke sammenligne med vårt system. Nei, nei, nei. Er du i Thailand, og du har ikke noe jobb, du har ikke noe utdanning, du har 3 døtre, og du vet at jeg må ha inntekt, og her er det menn som er villige til å betale, ja, men så gjør du for søren med det. Ikke fordi at du synes det er så jævla morsomt, men fordi at familien overlever. Ja, ja. Og da må vi slutte å fordømme dem. Mm. Vi må slutte å fordømme de som er i Pakistan, og så sender ungene til en fabrikk eller India, og så tjener de 3 kroner på en olabukse, som vi gir 900 kroner for. Mm. Ja, men da får de 3 kroner mer enn om de ikke hadde vært der, og så sparer de kroppen for sexarbeid. Mm. For det er det som er alternativet. Alternativet er ikke å gå på skole. Ja. Jeg skjønner at barna skal gå på skole, men når det ikke er noe alternativ, hva har du da? Sexarbeid eller barnearbeid? Ja. Eller, og så blir du kriminell, og så blir du fakka, og den straffen der nede er 10 ganger verre enn du kan drømme om her. Ja, ja, ja. Jeg har sett fanger i Sør-Sudan som har kommet med våpen, soldater med våpen bak, og kjettinger mellom bena, de har gått bort over veien til et arbeidssted. Ja. Og det er virkeligheten. Kan vi begynne å sette av virkeligheten der den hører hjemme, ikke vår verden? Ja. Og det må jeg si at det irriterer meg ganske mange ganger. Mm. At vi sier, å herregud, gjør sånn og sånn, å herregud, stakkars, de ungene, de sender ungene fra seg. Ja, men de hadde faen meg du gjort også. Hvis du hadde hatt 4 unger og en kone, og du hadde 0 penger, og det var ikke sjansen og inntekt, hvordan skal du overleve? Skal du bli kriminell, eller skal du gi fra deg igjen? Ja, ja. Det er alternativet. Ja, nei, det er også, jeg vet ikke om du vet, seksual lavalder i Thailand. Nei, det er vel 0 nesten når det er. Nei, det er 18 år. Hva er det? Så jeg synes jo de er også flinke til å ta vare på sin egen hånd. Så kommer du som en hvit, liksom, og så skal du for eksempel lage et firma i Thailand, så må du ha 4 thaier som du betaler social security for, da. Ja, ja. Så det er liksom... heller det, altså du må ta vare på noen hvis du skal bygge der, og det er bra, det synes jeg er utrolig fint. Men de jentene som går og selger sex i Thailand, jeg synes ikke at vi skal kappe huet av dem, for de gjør ikke, for de synes det er så jævla morsomt. Nei. Men de gjør det fordi at det er kanskje eneste inntektskjelden de har. Ja. Og når du kommer også, det er sånn, jeg hører jo sånn hele tiden, du hører jo mye dritt når du skal bo i Thailand fra nordmenn, det bare må du regne med, og det går liksom hele tiden, nei, jeg kan ikke dra til Thailand, for de kommer bare til å hive seg over meg, og jeg kommer nesten til å ha for mye draget. Liksom, det er jo en ting du kan være helt sikker på i Thailand. Du har ikke draget i det hele tatt, som en mann der nede. Da. Men det tror jo alle, for de har hørt, men så klart, drar du opp lommeboka di, og er villig til å betale, så har du jo draget. Da er jo draget over hele verden. Ja, men det har du ikke i Thailand, og det er sånn der... Ok, du kan tro det er noe i Norge, og bare fortelle. Altså, det er mest dem som har ikke, eller det er mest dem som ikke har vært i Thailand, og som vet alt det greiene her. Ja, ja. Altså, ikke dem som har opplevd det. For du kommer ikke ned der, og så bare får deg en dame stand, liksom. Nei. Jeg har vært i Thailand mange ganger på ferie. Ja. Og jeg elsker Thailand, for jeg synes det har vært morsomt å dykke. Ja, hvor er det du har vært da? Jeg har jo bare vært på feriesteder stort sett. Da. Jeg har vært i Khao Lak og Phuket og rundt omkring der hvor vi kan liksom hive oss litt ut i havet og dykke litt. Ja, men det er poenget mitt, å dykke og spise god mat. Ja, jeg synes det er veldig fint å snorkele. Ja. Altså Khao Lak der. Og, det er veldig fint. Ja, det er litt lenger ned for hvor jeg bor da. Ja. Eller Hua Hin, som det heter der. Ja, ja. Men et helt sinnssykt fint land, og det... Jeg blir litt sånn der forbauset når jeg hører folk liksom, altså du hører at de ikke har peiling. Mm. De tror det bare er sånn, liksom at har draget på hva sånn er. Du har ikke draget på en kjeft. Hvis du ikke drar fra lommeboka din. Nei, men lommeboka, den er jo draget over hele verden. Ja. Ja, til og med i Norge. Ja. Så det spiller ingen rolle. Nei, vet du hva? Jeg har lyst til å si til deg en ting til. Hvorfor, ja, altså det har vi egentlig funnet ut da, hvorfor skal folk kjøpe denne boka her, men jeg synes at du skal fortelle litt om det. Jeg synes boka mi er en... Nei, for den heter jo «Når jeg oppsøker nøden». Ja, og jeg har jo fått flere meldinger på at jeg ser dere drar, men jeg vet ikke hva dere gjør. Mm. Og så ser vi veldig mye hvordan verden ser ut på TV. Men det øyeblikksbildet du ser på TV, det er en ting, for der ser du bombene falle, men du vet ikke hva som gjør når den bomba har lagt seg, og folk begynner å jobbe. Mm. Og da tenker jeg at den boka mi først sier noe om viktigheten av nødhjelpsarbeid. Det sier noe om hvordan andre kulturer har det, og jeg prøver å sammenligne litt sykepleierperspektiv og kvinneperspektiv fra Norge og ut.
Og så viser det at midlene stort sett, i hvert fall i Røde Kors så kommer de fram, og i mange organisasjoner så kommer de fram, og hvor mye vi får til med hvor lite midler. Ja. Vi har veldig lite midler. Vi har ikke respiratorer, vi har ikke kuvøser når det ofte ute, for vi har ikke sikker strøm, men vi redder faktisk veldig mange mennesker, og noen ganger så redder jeg faktisk like mange mennesker som vi hadde gjort på Kalnes, med mindre midler og mer MacGyver-medisiner, for det fungerer faktisk. Ja, ja, ja. Vi har ikke medisiner, vi har ikke bandasjer til 10 000 kroner, nei. Men vi har sukker, og vi har eddik, og det fungerer jævlig bra. Ja, saltvann og sånne her. Jeg ser liksom bare på meg da, som har psoriasis, liksom. Ja. Med en gang jeg kommer ned til saltvann og sol, så blir jeg bra. Ja, ikke sant? Kan sol for eksempel... Ja, sol hjelper bra. Ja. Og når vi har eddik, så det, kan vi blande det med vann, og så legger vi det på kompresser, på infiserte sår. Ja. Dreper bakterier som bare søren. Ja. Har du dype sår som er litt fuktige i bånd, så legger vi på fine, flotte bandasjer her. Da heller vi på rent hvitt rørsukker. Det trekker til seg fuktighet. Da gror såret fra båndet opp. Jævlig kult. Det er fint. Ja, ja. Og sukker og vann, de er smertestillende. Vi blander det og gir det til nyfødt medisin. Det gjør vi også i Norge, men det fungerer bra der ute. Salt da, må jo også være... Nei, salt bruker vi ikke, men saltvann er jo fint. Ja, ja, ja. Ja, ja. Ja, for det har jeg i hvert fall merket på mye greier. Og så snakket jeg med noen sånne som drev med yoga og sånn. Jeg laget noe sånn der for en liten stund siden, jeg var på spansk da, sånn meditasjon for folk som skal slutte å røyke, for eksempel folk som skal slutte å drikke med, men alt er på spansk da, så jeg skjønte ikke så mye, jeg bare laget bakgrunnsmusikken. Ja. Så jeg hadde en sånn yoga-time i Spanien, sånn skikkelig sånn frika en dame også, som er veldig inn i det spirituelle greiene. Jeg klarer ikke helt å komme meg inn der, men jeg hørte sånn hun snakket, så var hun så sinnssykt inn i den verden her. Da. Jeg tenkte, ja, herregud, det må være perfekt å lage en sånn meditasjonsgreie med den stemmen hennes. Ja. Og når jeg ble kjent med henne, så var det sånn der, ja, det har hun alltid drømt om. Hun drev også og hadde, så liksom, jeg hjalp henne med YouTube, eller vi da, som teamet som jeg jobber i, hjalp henne med YouTube-kanalen hennes. Hun hadde liksom brått 150 i 1,5 timers YouTube yoga-videoer og sånn da. Som hun heller begynte å dele jevnlig. Det var noe hun skulle egentlig ha bare privat til sine elever. Så jeg, ja, men herregud, her kan du jo tjene penger på dine YouTube-videoer med å dele med folk. Og hun snakket om at liksom, hun brukte vanlig saltvann da, som hun hadde i maten for å få sunnere mat der hun, ja, ikke bare saltvann, men hadde shot der med saltvann inn i det mente hun var, for det var også mye andre detaljer i det saltvannet som jeg ikke helt husker hva var. Men jeg jobber jo stort sett langt fra hvor det finnes saltvann. Ja, det regner jeg med. Men herregud, så lærerikt. Så jeg tenker jo at den boka er et, for den som vil vite hva som skjer bak fasaden når vi er ute på oppdrag, så kan den få et innblikk i hvordan en hverdag ser ut for nødhjelpsarbeid i flere forskjellige land. Jeg ser i hvert fall at du har et bredt smil her, og du er på vei inn i et Røde Kors-fly. Ja, jeg er fra Sør-Sudan, og det fikk jeg fikk litt kommentarer til begynnelsen av noen menn, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Unnskyld. Men fordi at de syns at den, at i første så var jeg for blid, og så syns de at det var for fine farger. Men så sa jeg at det for første, for de syns at jeg skulle være lei meg og gråte og sånn. Nei, der er jeg... typisk en internasjonal hjelpearbeider, fordi at jeg skal ut, jeg skal redde liv. Jeg er kjempeglad, og alle kollegaene mine ser på meg, nå har Birgitte fått oppdrag. Fordi at jeg reiser ut med en positiv holdning, jeg skal ut i verden, jeg skal hjelpe de som ikke har noe, og den lyseblå himmelen på boka, den viser at muligheten er der, og der reiser jeg til Sør-Sudan i det lille Røde Kors-flyet vårt. Og det synes jeg er et veldig bra start på boka og på oppdragene mine, for det er sånn vi er. Vi er motivert, og vi er positive, og vi er klare til å gjøre en innsats. Og det er det den boka skal vise. Og det kan jeg jo se også da. Også, det er jo viktig å elske jobben sin. Ja, og den har vært gull verdt for meg. Ja. Nei, herregud.
imponert, og jeg sitter igjen med masse følelser og hele pakka og alt der, så jeg er utrolig takknemlig at du tok turen. Jo, takk for at jeg fikk lov å komme. Ja, det var helt, helt rått, så jeg gleder meg til å lese denne boka her, så da får vi bare ses igjen senere. Hyggelig det. Ok, ha det bra. Ha det, takk for meg. Om du liker denne podcasten, anbefaler jeg deg å trykke 5 stjerner. Del gjerne med familier og venner på sosiale medier. Sammen kan vi spre kunnskap, inspirasjon og glede. Ellers håper jeg du får en fin dag. Ha det! Last Uncut.